En stor takk til Kavlifondet som samarbeider med stiftelsen om disse klimafrokostene. Og så vil jeg også takke til Zero som har tatt med sitt forum for fossilfri plast her på møtet i dag, som også viser at det er systematisk arbeid som pågår på dette feltet. Vi har et program som inneholder mange bidrag som spenner seg fra akademia, politikk, næringsliv, design, innovasjonsbransje. Så målet vårt er at dette skal være et kunnskapsmøte, så når man går ut fra dette møtet, så sitter man med mer kunnskap og mer opplyst om et viktig tema. Dette frokostmøtet, det streames, så de som enten vil følge også med på sosiale medier, så bruker man da hashtag klimafrokost. Der kan man også poste spørsmål hvis man vil, så kan vi se om vi rekker å ta det opp. Og i etterkant så kan man se denne frokosten på Klima-TV. Så da starter vi. Hun som har holdt i dette temaet for Norsk Klimastiftelse, det er Anne Hjortveit, som er nestleder. Og hun har de siste månedene lest rapport og analyse og satt seg inn i dette temaet, som er komplekst. Og derfor tenker jeg at vi starter med et litt overordnet blikk, zoomer litt ut med nøkkeltall og nøkkelinformasjon. Så det gir rett og slett ordet til kollega Anne Hjortveit. Vær så god. I Klimastiftelsen så jobber vi jo bare, eller veldig mye med klimagassutslipp, og det er det ikke så mange som gjør når det gjelder plastproblematikken. Zero gjør det, som vi samarbeider med, de er veldig takknemlige for det. Ingen kan mer om dette enn Marius Gjerseth, som jobber i Zero. Han skal opp etterpå. Og så er det jo sånn, når man ser på Parisavtalen, så ser man jo at det finnes en god, eller når man ser på klimapolitikken, så er det en god del gode tegn. Man ser at for eksempel innen transportsektoren, så kan man klare å redusere utslippen, for man har teknologien og ting er på gang, selv om det går veldig sent. Og det samme gjelder i kraftsektoren. Man kan etter hvert finne alternativer som er lønnsomme, og som er konkurransedyktige. Og det legges opp til at man kan redusere utslippene mer og mer. Men for plasten så gjelder det motsatte. Der går det bare den gale veien. Man bruker mer og mer plast, og det legges opp til å bruke mer og mer fremover. Jeg kan vise etterpå at når det gjelder plasten, så øker forbruket veldig, veldig mye mer enn den økonomiske veksten. Og det er jo veldig skummelt med tanke på at man skal nå klimamålene i 2050. Og vi har koblet dette temaet fordi at det er to av verdens største utfordringer, som er plast på avveie, plastforsøpling, og klimagassutslipp, de har sin samme kilde, og det er fossil olje og gass. Og også dels kull, men det kommer fra samme kilde. Men det som er bra, hvis man klarer å gjøre noe med det ene, hvis man klarer å redusere forbruket og plast på avveie og den store veksten der, så kan man også gjøre noe med klimagassutslippene. Nå er det ikke sånn at dette er en kjempestor kilde til klimagassutslipp. Plasten, har Marius Gjerseth lært meg, slipper ut omtrent det samme som all luftfart til sammen i løpet av et år. Problemet for begge de to tingene er jo at begge de to øker når det gjelder klimagassutslipp. Så er det sånn at i verden i dag så produseres det nesten 350 millioner tonn plast, og det er like mye som vekten av alle menneskene på jorda. Men problemet er at dette skjer hvert år. Den mengden plast produseres årlig. Det er veldig mye. Det er det samme som cirka, hvis du tar Empire State Building, så ganger du det med 1000, så mye plast produseres det hvert år i verden. Og det er økende i rekordfart. Og så er det jo sånn at plast er et herlig materiale, for det kan brukes til så mye veldig nyttig og godt. Slitesterkt, lett, fleksibelt, og ikke minst så er det dette med at det kan ta vare på mat. At det forhindrer matsvinn. Her ser dere, det ble produsert nesten 50 millioner tonn plast i Europa i fjor, nei, i 2016. Her ser dere hva det gikk til. Så det har jo så mange gode bruksområder. Vi kan ikke klare oss uten plast. Spørsmålet er om vi kan klare å få plast uten å forurense og slippe ut CO2. Så er det sånn at plasten har en veldig stor miljøkostnad. Den norske regjeringen finansierte i 2014 et arbeid til UNEP, der de prøver å beregne hvor mye koster plastforurensing rundt om i verden. Da har de beregnet at hvert år så koster problemet knyttet til plast 75 milliarder dollar hvert år i forringelse av natur og økosystem, trøbbel på grunn av klimagassutslipp, og at det også kan påvirke helsen hvis man ikke bruker det ordentlig.
Så hvor kommer da klimagassutslippene fra plastens verdikjede? Man pumper det gjerne opp fra ute i havet eller et annet sted man finner olje. Man raffinerer det, så frakter man det. Så lager man produkter, kanskje glass eller klær eller hva det skulle være. Så transporterer man det ut i butikkene. Og også når man resirkulerer fossil plast, så slipper det ut utslipp. Når man brenner det, det den største kilden til utslipp fra plast, det når man brenner det til slutt når det brukt opp. To tredjedeler, var det det du sa, Marius, av utslippene fra plast kommer fra når man brenner det til slutt. Og det er jo veldig bra, for det kan man gjøre noe med. Det er bra at de største utslippene er der. Og så er det når plast blir søppel og ligger i naturen og flyter, så gir det også av klimagassutslipp. Det var nettopp en ny forskningsartikkel på det fra et universitet i Hawaii som sier at plast som blir liggende i naturen gir fra seg, og som blir liggende på søppeldynger, de gir fra seg store klimagassutslipp. Drivere for at etterspørselen er så himla svær, det er skifergassen i USA primært, som har gjort at plast er blitt så vanvittig billig. Så er det netthandelen, og ungene mine hjemme sitter og bestiller en og en t-skjorte fra Kina, i stedet for å gå i butikken der de har fått 1000 t-skjorter i en pappeske. Så sitter ungene mine og bestiller, og da kommer de sånne svære plastemballasjeposer. Det er en av driverne for at plastforbruket øker så voldsomt. Så det er netthandelen, og særlig nå som kineserne har oppdaget netthandelen, så kommer altså da sånn en kjempesekk med en liten artikkel i stedet for tusen og tusen i en pappeske. Så er det bedre økonomi, og urbane vaner i Asia er også en av driverne. Flere av de andre innlederne her i dag kommer inn på flere. Så er det så billig med skifergass at til og med til Norge så kommer det veldig, veldig ofte et svært skip med skifergass for at man skal lage plast i Bamble. Så billig er det blitt å frakte og bruke det. Så er det sånn at hvis man ser den forbruksveksten i plast som man har nå, så vil man ha nær firedoblet forbruk av plast innen 2050 hvis man fortsetter den økningen som er nå. Og det kan man jo ikke. Man kan faktisk ikke det hvis man skal ta miljøutfordringene på alvor. Men det investeres noe voldsomt i nye fabrikker verden over, ikke i Europa, men andre steder i verden så er det sånn at det investeres i nye fabrikker som skal lage mer plast. Og jeg var på lesesirkel med venninne mine for et par kvelder siden, og de sa at det er så deilig med all denne fokusen på plast, at man bruker mindre og mindre nå. Fordi at man tenker, åh, de har gjort sånn, og de har gjort det, og her er det mindre og mindre, og folk er bevisst og bruker posen to ganger. Men det brukes ikke mindre og mindre plast, det brukes mer og mer. Så spørsmålet er, hva skal man gjøre med det? Så, ja, veldig mange fabrikker er under aggresjon verden over når det gjelder å lage bestanddeler eller innsatsfaktorer til plast, og også plast. Så er det oljeselskaper som investerer i plastindustrien, simpelt hen fordi at man ser for seg at kanskje leveransene til transportsektoren vil avta de neste årene, fordi man har elektrifiseringen på gang. Da må man finne seg nye områder å avsette oljen og gassen på. Så mange oljeselskaper kjøper seg nå opp innen plastindustrien. Så har du noe forferdelig nå som heter coal to gas, som er i Kina, som er en klimaversning av dimensjoner. Jeg skal ikke si så mye om det, men nord i Kina så bygges det fabrikker som gjør kull om til gass, som da blir bestanddeler til plast igjen. Det kan noen forklare litt nøyere teknisk etterpå, men det er en klimabombe. Og der er flere under bygging nå. Nøkkeltall for plast. Som jeg sa i stad, man øker fra 314 millioner tonn plast årlig produsert i 2014. Fortsett som nå, så er det over ja, nesten fire ganger. Det betyr også at man øker forbruket av olje, fossil olje, noe veldig, hvis man ikke da kommer inn på veien med å bruke andre innsatsfaktorer eller resirkulere. Så da er det sånn at man ser for seg FN og World Economic Forum, som har kommet med de tallene her sammen med McKinsey. De sier at man ser for seg at bestanddelen fisk kommer til å være omtrent den samme i 2050, men at hvis man fortsetter som nå, ikke får satt dette i system, så kommer det til å være like mye plast som fisk i havet. Det har dere hørt før. Hvis man klarer dette tallet, hvis man klarer også nå togradersmålet, pluss minus, og senke klimagassutslippene fram mot 2050, uten at man klarer å få gjort med plasten, så vil utslippene fra plast utgjør en veldig stor andel av utslippene i 2050, ifølge World Economic Forum og McKinsey.
Jeg tror vi hopper over det, for jeg har sikkert snakket lenge allerede. Okay. Ja, der er de tallene en gang til. Altså, i 2050 kan 15% av alle klimagassutslippene fra plastens verdikjede komme fra plastens verdikjede om utviklingen fortsetter som nå. Men det som er så bra, at i denne salen i dag så sitter det veldig mange som har forskningsprosjekt på gang, og som ønsker å gjøre noe med dette i løpet av de neste årene. Og der er det også mange forretningsmuligheter og mye bra som kan gjøres. Så er det jo sånn at det skjer mye bra rundt om i verden, som jeg snakket om i stad. Mange land har satt i gang tiltak for å forby plast. Og ikke all plast, for det skulle tatt seg ut. Det ville ikke vært et bra liv for noen. Men det har kommet mange gode politiske vedtak. Så gjenstår det mange steder også å få satt det i verk og få satt det i livet. Men noen land har laget strenge regler knyttet til engangsplast, som også innebærer store bøter og den type ting. Det kan jo Jonas Gahr Støre svare på etterpå, men det er mange som diskuterer dette her, og i Norge har man veldig mange gode systemer for innsamling av plast, men det er mye som gjenstår. Så er det dette som er litt artig. For mange ting er jo en gammel vane. Da jeg vokste opp, så var en av jobbene mine på kjøkkenet, det var å vaske plastposer som jeg hadde brukt i maten. Så hang vi de opp, og så lukta de litt sånn halvveis, men de ble brukt om igjen. Så man brukte mye mindre plast, det gjør man jo ikke nå, man bruker det ikke om igjen. Men sånn som Tine for eksempel har nå funnet ut at de kan halvere vekten på sine rømmebokser. Det betyr at de halverer antall plast som de bruker til det. Enorme mengder plast blir spart på sånne type tiltak, som er en kjempegod start hvis man skal bruke plast. Ringnes nå, de har jo nå gått bort ifra å ha denne lille plastikken rundt ølboksen sine. Hvis de får dette til å svinge, så er det så enorme mengder plast som spares bare der. Men mye forskning gjenstår på dette med å bruke mindre plast i denne industrien, i emballasjeindustrien. Og så er det jo da Tottenham med fotballklubben til Lars Henrik. De har jo nå sagt at de skal forby all engangsplast og mye annen plast på det nye fotballstadion som rommer 66 000 mennesker og som snart åpner. Sånne ting, de er forbilder, veldig bra. Så det skjer både noe politisk i næringslivet og også blant NGO-er og folk flest. Så det er supert. Men foreløpig kaster de ikke av seg i veldig, veldig stor reduksjon av plast. Dette forbudet mot engangsplast, det er det jo veldig få i oljeindustrien som er noe redd for, egentlig. Man tror, BP sa jo i sin prognose tidligere i vinter, at de så for seg at dette med forbud mot engangsplast, hvis det brer om seg, så vil det føre til ca. 2 millioner fat olje mindre i bruk hver dag. De ser ikke på det som et stort problem. Og da ser du hva han sier, han John Abbott i Shell, en av sjefene der, han sier, ja, er det viktig? Ja. Skal vi ta tak i det? Ja, selvfølgelig. Men det kommer ikke til å ha noe særlig betydning, de vedtakene, holdningen der. Nei, det tror ikke jeg noen ting på, men vi kan sikkert fortsette med vanlige flasker. Ja, så da var vi inne på flaskeproblematikken. Så det lages ca. 1 million flasker i minutt i verden. Flasker er jo kjempenyttig. Flasker er en supernyttig produksjon og oppfinnelse, så den må man ha. Spørsmålet er, kan man få til bedre resirkulering? Kan man få til andre måter å gjøre det på, som gjør at man slipper dette her? Så da er spørsmålet, kan den neste store dugnaden verden går sammen om, være å få til resirkulering, innsamling, ordentlige systemer i de landene som ikke har råd til det selv? For veldig mye av den økningen som kommer i plastforbruket nå, den går jo ikke her til Europa. Den går til de landene som ikke har systemer for å håndtere det ordentlig. Så det kunne jeg ønske meg, hvis jeg skulle ønske meg noe fra politisk hold. Sett i gang en dugnad. Ja, plastdugnad for havet. Men like ille dette med å få resirkulert det. At det er så lite av det verden over. Så det er en kjempeutfordring. Nå hører jeg at jeg må slutte her. Klimarisiko. Kan man snakke om plast og klimarisiko? Ja, det vil jeg påstå. Fordi at klimarisiko betyr at økonomisk risiko oppstår på grunn av klimaendringene, skjerpet klimapolitikk og omlegging fra fossilt til fornybart. Skjerpet klimapolitikk, EU er på ballen, Parisavtalen og CO2-prising kan føre til at plast blir mindre konkurransedyktig enn det har vært. Så det å investere i plast nødvendigvis i et langt perspektiv trenger ikke bare være gull. Hva gjør Norge? 19% av all norsk olje går til petrokjemi, hvorav en stor del av det er til plastindustrien.
Hva kan Norge gjøre med det? Det kan jeg bare henge litt i lufta. Så kan jeg heller få opp Marius Gjerseth fra Zero. Rett og slett, for du skal jo da fortelle meg litt grann om... Han kan så mye, han har lært meg veldig mye, og han har også sikkert lært mange andre her i Forum for fossilfri plast mye om dette, denne problematikken. Men du må jo ha en mikrofon, og den kan du sikkert låne av Lars-Henrik. Jeg har intervjuet deg til den rapporten som folk kan få med seg etterpå. Og der sier du, Marius, at all fossil plast kan erstattes av fornybar plast. Du skal få lov til å si noe om det etterpå. Men først, du dro i gang dette Forum for fossilfri plast i 2014. Og alle de problemene, for dette var veldig problemfokusert, alle de problemene der er jo ting som er på tapetet hos dere når dere samles. Der foregår mye god forskning rundt om, og du må fortelle litt hva dere driver med og hva som er målet. Ja, takk for det. Vi startet jo i Zero et arbeid på plast og hvordan kan vi løse det store klimaproblemet som plast er. For det er, som du sa, Anne, like store klimagassutslipp fra bruk av fossilt til å lage plast som det er fra flytrafikken i verden. Og jeg synes det er mye. Så vi startet allerede tilbake igjen i 2010 og lavde denne rapporten her i 2011. Er det mulig å bytte ut det fossile råstoffet som vi lager plast med resirkulert og fornybart råstoff. Og det vi fant ut da, det var at ja, det er fullt mulig å erstatte det aller meste av det fossile med fornybart. Det er noen år siden. Og så prøvde vi å få til noen politiske beslutninger på det, og så skjønte vi at dette er en lang lerret å bleke. Det er veldig lite kunnskap om det her, langs hele verdikjeden. Og derfor så fant vi ut liksom, hva er barrierene, hvordan skal vi få dette her til? Og da var kunnskap om dette her, også blant de som holder på med plast, og politikerne og hele verdikjeden, var en viktig barriere som vi måtte løse. Og da tok vi initiativ til det Forum for fornybar plast i 2014. Og der har vi hatt samlinger cirka hvert kvartal, tre-fire ganger i året. Nå i dag i 4 år, og det er en veldig bra gjeng som er med der, fra industrien, fra hele verdikjeden langs plast, og hvor vi har både norske og internasjonale gode innledere på det, hvor vi bygger kunnskap og prøver å få til også konkrete prosjekter og løsninger. Og det har vært flere av de, det er mange steder i Norge nå i dag hvor det brukes fossilfri plast. Tine var et eksempel som du tok opp på at de har brukt litt mindre plast, men det beste eksempelet som Tine har gjort, det er at det er melkekartongen. Den plasten som melkekartongen nå er, den korken, og plasten på innsiden, den har Tine byttet ut i alle sine kartonger, fra fossilplast før til nå fornybar og fossilfri plast, som et konkret eksempel. Og det er mange andre, som Tom & Gram har lavet en dampsperre til å bygge hus med. Den plasten du har på innsiden av alle hus, tatt fram et nytt produkt der, løsning, lager den fossilfri plast, som en av flere gode liksom, resultater fra det forumet. Ja, for jeg hadde tenkt at jeg skulle ha en side i denne rapporten som vi gjør ut i dag, og om ting det forskes på når det gjelder å redusere forbruk av plast, eller utslippene fra plast i Norge. Men det var så mye som skjer nå på forskning og utvikling innen dette feltet, at jeg fant ut at det må man ha en helt egen rapport om. Så det er mye løfterikt på gang, og det er jo ja, veldig bra, og ikke minst takket være deg, vil jeg si. Så kan jeg gå tilbake til dette vi snakket om, at du sier at all fossil plast kan erstattes av fornybar plast. Hva skal til for å oppnå det, og er det noe poeng? Ja, så det er jo med å gjøre det, så får vi jo fjernet klimagassutslipp tilsvarende flytrafikken. Men trenger alt å være fra fornybare kilder? Altså, det er jo mye unødvendig bruk, altså det er jo en del unødvendig bruk av plast som vi selvsagt må redusere. Men vi løser ikke utfordringer med plast og plast og klima med å fokusere kun på da sugerør og engangs unødvendig plast. Det er så mye plast, alt dere sitter på, alt vi står på, alt det aller meste er lavd av plastbaserte produkter, klær. Det er så mye at vi må fokusere på hva det er lavd av og råstoffet, og det er veldig mye, det er mange bruksområder hvor vi ikke har, og hvor det er bra å bruke plast. Men det er fullt mulig, det er løsninger tilgjengelig i dag, det er produksjonsanlegg i dag, og det er veldig, du kan bruke samme anlegget og bare bytte ut råstoffet,
og lage den samme kvaliteten på plast og den samme plasten som kan inngå I resirkuleringssystemene kan da lages fra fornybart og plantebasert råstoff. Okay, så det betyr at har man en fabrikk som produserer plast I dag så kan man også lage det da av fornybare stoffer. Kan bruke akkurat den samme fabrikken til det og på forummøtet som vi skal ha etterpå nå så kommer en fra BASF som skal fortelle om hvordan de da har nå begynt å bruke fornybart råstoff inn I sin store plastfabrikk I nede I Tyskland. Så det skjer I industrien, men etterspørselen etter det for lite. Det jo I dag noe dyrere, og det ingen miljøavgifter, det ingen politiske virkemidler som gjør som setter noe krav eller som gjør det da at det koster noe å bruke det fossilt råstoff til å lage den plassen, og det et stort mangel og stort hull I de politiske virkemidlene, og vi har som vi håper at Jonas nå skal fikse etterpå. Ja. Så da det simpelt en sånn at det noe galt med forretningsmodellen her, fordi at man får den som da lager plast og selger plast, får lov til å gjøre det uten at man må dekke inn miljøkostnadene, da, som var kjempestore ifølge UNEP. Ja, og det noe gærent med politikken på det. Vi mangler politikk på det området. Det er da tydeligvis noen at man politisk ikke har skjønt helt hva plassen lavet av. Så det må på plass. Ja. Det nok arealer da verden over til å lage plast av fossilfritt materiale? Dette jo også en diskusjon når det gjelder for eksempel drivstoff laget av bioprodukter. Ja, det det. Det jo, I dag så det kanskje omtrent 2 millioner tonn fornybar plast som lages I hvert fall produksjonskapasiteten. Og det arealet du trenger til det 0,02% av landarealet, av landbruksarealet I verden. Så det veldig lite. Hvis vi 100-dobler det da, hvis vi klarer liksom, de 350 millioner tonnene plast, hvis vi sier at vi klarer ha en kjempeambisjøs politikk som gjør at vi ikke vil øke mer da, I verden. Og så tar vi de 350 millioner tonn vi bruker I dag, og så sier vi at halvparten av det kan vi ta og resirkulere, altså at vi kan bruke, halvparten kan lages av resirkulert materiale. Veldig ambisjøst, men det tror jeg kan være mulig, og den andre halvparten må vi da bruke nytt, altså plantebasert råstoff. Da vi på kanskje et sted på litt over 1% av landbruksarealet I verden, som da nok til å dekke det. Og da har vi løst det, da har vi tatt bort klimagassutslipp tilsvarende flytrafikken med bare 1%. Og 70% av landbruksarealet brukes til beitearealer. En tredjedel av all maten som lages I verden, den kastes jo. Det matsvinn. Så vi har enorme arealer som vi kan frigjøre hvis vi løser, liksom, reduserer matsvinnen, har litt endring, og vi bruker masse arealer I dag på produsere tobakk og bomull og andre ting som ikke matprodukter. Så det er veldig, veldig løsbart. Men alt henger sammen med alt, var det en politiker som sa en gang, og dette jo et typisk eksempel på det, synes jeg. Men det jo så himla billig å produsere plast av ny fossil energi, og du snakker om at dette må adresseres på et eller annet vis. Så det jo noe rart med dette systemet om at, som jeg har også snakket med Monica fra designregion Bergen om, hun skal komme inn på det etterpå, men man pumper opp olje et sted, frakter den til den andre siden av verden, så lager man et produkt av den, så frakter man til et annet sted I verden, og så bruker man det 5 sekunder, kanskje et engangsglass, så kaster det. Da det noe rart med systemet. Kan du kommentere litt på det, Marius? Jeg kan bare si at jeg enig, men, men jeg tror liksom at det vil være, altså, det for billig å lage den plassen I dag, fordi det ikke noe, ingen man har betaler ikke noe for miljøkostnaden på det så det må vi få en endring på. Min kollega Guro kommer inn på etterpå men det vi må ha noen avgifter på det eller vi må ha noen krav. Vi må ha produktansvar eller produsentansvar og vi må ha noen krav til det. Da vil når vi skifter fra fossilt råstoff til da resirkulert og fornybart råstoff, fossilfritt råstoff, da kommer det en plastprodukt til å bli noe dyrere. Og det seg selv vil jo da være med på å redusere litt noe av den idiotiske bruken og unødvendige bruken av plast. Ja, men takk skal du ha, Marius. Da skal vi ha opp Grønt Punkt, som blant de som organiserer innsamlingen I Norge. Takk skal du ha, Marius. Da har vi I Norge jo heldige, som har mulighet til å organisere ting som vanskelig, sånn at man får gjort bra ting.
Og da jeg vokste opp, så var det jo søppeldynger overalt. Sånn, alle hadde vært sin røyse i bygda mi i hvert fall. Det var sånn litt her og litt der. Nå er jo dette satt system. Man er jo siviliserte. Og du leder jo et av de der siviliserte prosjektene, vil jeg påstå, som er Grønt Punkt da. Og du heter så mye som Janna Røyne, administrerende direktør der, og du må holde den. Hvilke regler har man fått på plass i Norge i dag som gjør at man får samlet inn en god del av søppelet? For det første, vi begynte 1994-95 innsamling og gjenvinning av emballasje i Norge. Og regler, da var det ikke noen forskrifter og lov i bunn. Det, alt var basert på frivillig ordning. Fra 1.1.2018 har vi fått forskrift om at alle som bringer emballasje til det norske markedet skal være deltaker og medlem i et godkjent retursystem som Grønt Punkt per i dag er det eneste godkjent system. Men man produserer jo mye avfall og plast, det ser man jo i en familie, at man bærer ut plastpose etter plastpose med plast. Så hvor mye kan man bruke dette, og hva blir det brukt til når dere får det inn? For mange lurer på, blir det egentlig noe av dette? Blir det brent? Hva skjer? Absolutt ikke. Så lenge forbrukerne er flinke til å skille sortere. All plast som vi klarer å samle inn fra kommunen, og det er vi som henter plastavfall, eller skille sortert plast fra alle kommunene, all plast blir sendt til Tyskland, fortrinnsvis med tog. Den plasten som vi klarer å samle inn fra kommunene blir 80% utsortet til materialgjenvinning. Og det er opp til forbrukerne, opp til oss, hvor flinke vi er å skildesortere, men systemene er til stede. Ja. Så det, kan vi stole på at dette er på en måte tatt hånd om, men da er problemet at man får inn for lite, ikke sant? Ja. Man må få inn mye, mye mer. Ja. Og det er jo, da kan man se seg i speilet, som han fra Norge pleier å si, når man skal snakke om plastproblemet. Da må man gjøre noe selv. Absolutt. Vi har regnet ut at det er ca. 18 kilo plast per innbygger i Norge. Vi klarer å samle inn 6 kilo snitt, og i hvert fall potensialet er en tredjedel til. Vi har muligheter å øke innsamling av plast 6 kilo mer per innbyggerne. Men hva skal til for at oss som sitter her og resten blir flinkere til å på en måte få inn dette avfallet som kan være til nytte? Absolutt. For det første, man må forstå at den plasten som blir samlet inn, det går til materialgjenvinning. Vi har ingen ambisjoner å gjøre noe annet i Grønt Punkt-systemet enn at alt som vi får inn skal gå til materialgjenvinning. Vi kan dokumentere, vi har sporbarhet, vi vet akkurat hver eneste last som går til Tyskland, hva det blir til og når det blir gjenvunnet. Og det, man må stole på systemene, men vi må bare skjerpe oss, alle mann. Ja, men det var en ting, altså enkeltpersoner må jo skjerpe seg, men de må også næringslivet. For vi snakket om Tine her i stad, og så var det en som sitter her i salen som fortalte meg at, ja, det var en av dine kolleger også, som fortalte meg at for eksempel emballasje rundt Norvegiaost, den er satt sammen av tre forskjellige typer plast som alle smelter på forskjellige temperaturer, og som derfor ikke kan gjenvinnes. Sånt nå burde jo bare vært forbudt. Man må ta hensyn også matsikkerhet, men derfor vi har i Grønt Punkt fokus på design for recycling. Vi har masse aktiviteter, vi øker aktiviteter nå mot samarbeid med våre medlemmer. Vi skal ha et nytt konsept som vi har ikke lansert enda, men det skal vi lansere i løpet av noen få uker, som heter Plastløftet. Det vil si at våre medlemmer skal forplikte seg til å ta plastløftet, og det er tre ting som man skal løfte. Er å bruke materialer, plast, som er egnet for design for gjenvinning, og bruke økt bruk til resirkulerte råvarer, og ikke minst kutte ut unødvendig emballasje. Og det er vårt fokus, og vi skal jobbe tett sammen med våre medlemmer for å få det til. Ja. Tusen takk skal du ha. Tusen takk for kunnskapen som er bedelt. Neste som skal opp her og holde en presentasjon, det er Cecilia Askham. Hun er seniorforsker ved Østlands Forskning. Østfold, på Vestlandet, så er alt der borte, det er Østlandet. Østfolds forskning og prosjektleder, eller leder på forskningsprosjektet Sirkulær Plast. Er det folk som er hundeeiere her?
Det det. Hold dere fast. For nå skal hun blant annet svare på spørsmålet om nedbrytbar plast. Om det en miljøskadelig blindvei. Og så kommer hun også inn på hva skal til for å sikre at bioplast blir et reelt miljøalternativ til fossil plast. Vi gleder oss. Takk. Ja, hører dere mikrofonen? Ja, den på. Har du... Tar du... Jeg skal finne på. Tusen takk. Ja, takk. Det var hyggelig. Jeg tenkte at jeg skal ikke bare fokusere på nedbrytbar plast, for det har vi snakket en del om, men jeg skal si litt om det, oppsummere. Og så tenker jeg at det er veldig viktig at vi prøver å ha forståelse for hvorfor er det vanskelig med bioplast også, og hva som er utfordringen, og hvordan skal vi gjøre det. Så Tor kommer til å snakke senere om plast. Plast er ikke bare plast. Det er litt viktig å si. Dette her viser jo at noen forskjellige navn på forskjellige typer plasttyper, det er masse navn her. Det er ikke viktig for dere å forstå alle de typene, men ned bak på noen plastemballasje, så ser dere ofte en sånn trekant som har noen bokstaver. Når de har forskjellige bokstaver og forskjellige tall, så er det forskjellig plast. Plast er så mangt. Det er ikke bare én ting. Og noen av de kan smeltes og formes om på nytt. Det er termoplast. Og noen av de kan ikke det. Så vi på en måte, det er forskjellige materialer til forskjellig bruk. Og det er ikke bare å ønske oss fritt fra plast. Så, så det er sagt. Når det gjelder det med nedbrytbar plast, så liker jeg å bruke det bildet. Og da er det jo at plast... Når vi snakker om fritt plast, når Marie snakker om det, så snakker han om karbonmolekylene som ligger inne i plasten, at de skal ikke være for fossilt. Så du har fossilt plast som lages av olje, og så har du biobasert plast som lages av biologisk material, som planter, det kan være rester, det kan være avfall. Noen av disse plasttypene er nedbrytbart, og noen av de er ikke nedbrytbart, og det gjelder for begge typer. Så det er et veldig komplisert bilde for forbrukere og folk å forstå. Så det er en veldig sånn masse matrise av hva du kan finne. Så det sier jo seg selv at det er komplisert. Det som jeg har lagt merke til og irritert meg selv over som forbruker også, er jo det at bioplast og det som markedsføres, eller også nedbrytbar plast, det som markedsføres som det, er veldig vanskelig for folk å forstå. Hvor mye er fossilt, og hvor mye er biobasert. For det er også produkter på markedet som har et stort andel fossilplast i det de markedsfører som bioplast, eller nedbrytbar plast også. Og jeg blir jo motivert til å skrive det vi skrev i Aftenposten en stund tilbake om nedbrytbar plast, fordi jeg så jo det. Det er jo ting som jeg har oppdaget selv når jeg er ute på tur. Når jeg skal hente min datter i barnehagen, så kom jeg over den. Altså en stoffpose nesten, som var så høy kvalitet. Jeg kunne putte det i vaskemaskinen med annet skittentøy og bruke det på nytt. Det lå på bakken, blåste bortover i Fredrikstad. Og da tenkte jeg, hva er det folk tror? At vi kan bare hive det, for det står biodegradable. Og det betyr jo ikke biodegradable ut i norsk natur. Så det er det som er mitt poeng. Og hvis noen påstår det, så vil jeg se vitenskapelig bevis. Og det synes jeg vi skal være kravstor på. Dere som er politikere, vær kravstor. Hvis folk påstår at noe er miljøvennlig og nedbrytbar, under hvilke forhold? Det er vanskelig å vite hvilke spørsmål å stille, men still de spørsmålene. Men produsentene selv, de sier jo også at nedbrytbarhet er ikke en innskyldning å kaste i naturen. Så det faktisk er noe som også produsentene vil ønske at ikke folk gjør det. Så det vi lurte på var om det egentlig svarer på hva forbrukeren og de som kjøper det tror de kjøper. Så det er derfor vi har snakket om det som en blindvei, og at vi er redde for at det fører til mer forsøpling. Og det er også andre forskere, en dansk rapport som jeg har lest også, som sier at «Given the augmented littering of these products», an increased input into the sea is expected. Så derfor har vi liksom vært litt opptatt av det. Jeg tenker uansett hvilket produkt vi har, er det noe vi har visst i mange tiår som heter produsentansvar. Vi har jo flere ting vi kan gjøre.
Grønnpunkt Norge et eksempel på produsentansvar. Man bør absolutt ikke sette noe på markedet man ikke vet at det er håndtering for. Ser i de bildene fra Asia, bedrifter har satt produkter på marked som de ikke visste kunne håndteres, eller kanskje de egentlig visste at de ikke kunne håndteres i det landet de selger det i. Da synes jeg det er uansvarlig. Man skal ta det innover seg som bedrift, som selskap, ikke være uansvarlig. Pass på at du er på plass og håndterer det når du setter noe ut på marked. Og pass på at når du setter noe ut på marked, at det er en miljøforbedring. At det ikke er bare påstand og ikke er bare problemskift. Du må ha vitenskapelig bevis i bunn. Og jeg synes også en viktig prinsipp, sånn som man har i Europa med REACH, er at bevisbyrden bør være produsenten. Det bør ikke være opp til myndighetene, opp til forbrukerne å skjønne dette her. Det bør være en bevisbyrde som produsenten selv må ha. Og så synes jeg, litt sånn skal vi tenke i starten av livssyklus til produktet, eller i slutten. Jeg tenker litt som den berømte Ole Brøm. Så vi trenger design for gjenvinning. Vi trenger jo også skildereduksjon. End of pipe er jo noe som jeg trodde var litt gammeldags, men vi snakker om å samle inn ting som allerede havner i havet. Det er viktig, men vi må også tenke skildereduksjon. Tenke funksjonsforankring i forhold til at vi har det vi skal bruke skal oppfylle den funksjonen vi har behov for, og ikke bare være et produkt vi ikke trenger. Og vi skal tenke optimering av materialet. Det er veldig mye sagt om plast på mat og at det ikke er, men samtidig når du vet at vi har gjort forskning som sier at, og sammen med flere partnere, sånn som Nofima og Obama og andre, som sier at en agurk holder i 3 dager uten plast. Det sier det seg selv at det er vanskelig å få det hjem hel og fin når det kommer fra åkeren til deg uten at det blir råttent. Det holder i 14 dager hvis du har plast på. Så det er jo det er ikke bare et problem, plast. Og så tenker jeg at vi må tenke på tiltak mot forsøpling. Vi må jo faktisk tenke adferd, og også forske på adferd, og hva at vi gjør andre, tar andre beslutninger. Og så må vi tenke på høy kvalitet, på skildesortering og gjenvinning. For det tror jeg også er veldig mye muligheter innenfor det å få økt hvor mye materiale går rundt i syklus. Hvis vi skal videre øke økonomisk omsetning hele tiden som mål. Og så skal jeg være litt, jeg kommer ikke på ordet, men jeg skal prøve meg på å ta inn litt hvorfor er det utfordrende med bioplast. For jeg har også sett på biodrivstoff 1990-2000 og fant ut at med de veiene som fantes den gangen, så bruker man kan bruke en megghjul med energi for å lage en megghjul med drivstoff når det gjelder biobasert drivstoff. Og det er noe som jeg, som en som jobber med miljø hele tiden, skulle gjerne ikke være sant. Og jeg har klødd meg i huet, hvorfor er det sånn? Hvordan kan jeg forklare dette? Og så har jeg kommet tilbake til det her med planter og dyr og kloden. Og så olje, den er så oppkonsentrert råvare for karbon. Og jeg skal vise dere noen kjemiske formler etterpå. Men at karbon må vi for å lage plast. Så hvis målsettingen er å lage plast, så trenger vi karbon og hydrogen, og vi trenger dem til å være ganske konsentrert sammen. Og dette kommer i bunn og grunn fra planter og dyr. Så de plasttypene, når vi snakker om bioplast, snakker vi om biologisk materiale i dag, men alt olje har vært biologisk materiale. Den har jo 300-400 millioner år siden blitt begravd på havbunnen. Og så har man da fått sand og silt og etterpå stein over det. Og så får man da den pene oljen og gassen i bunnen. Og det er den høytrykk og varme som kloden har gjort for oss gratis. Jeg jobber med energiregnskap, ikke sant? Miljøregnskap, prøve å ta fra start til bunn til slutt. Og da tenker jeg, hvorfor er det sånn at biosystemet bruker mer energi? Det gjør jo egentlig ikke det. Men kloden har gjort veldig mye for oss gratis. Oppkonsentrert den oljen med trykk og varme. Så det gjør at vi har et energi, vi har fått en del gratis energi inn i oljesystem, som vi må da ta med oss
over bakken I det, med det energisystemet vi har. Så jeg skal forklare det også kjemisk, litt, ikke I dybde, men du har disse millioner av år med varme og trykk, så får du olje, lager plast av det. Og jeg bruker polyetylen som et eksempel. Den jo en ganske enkel kjemisk struktur, og da ser du masse, disse C-er karbon, og disse H-er hydrogen. Du har jo da karbon, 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 tett I tett, med hydrogen pent rundt seg. Dette trenger vi å skape til plast, hvis plast målet. Olje, den jo en suppe av hydrokarboner. Den inneholder noen som ligner veldig likt det vi skal lage det fra. Og det inneholder også noen andre ting som ikke like nær, men det en sånn suppe som vi halvveis mot den. Vi trenger masse fabrikker og anlegg for å produsere den plasten. Vi trenger raffineri, vi trenger andre bearbeidingsprosesser, men den trenger vi å lage, ikke sant? Cellulose, det et eksempel på molekylen som ligger I plante. Cellulose, dere ser, det litt mer sånn spagetti-ting som I kjemisk burde jeg sikkert forklart det mer teknisk, men jeg gjorde ikke det nå. Men du ser jo at veien derfra til ditt jo litt lengre, og så har vi tenkt å gjøre det ganske fort over bakken. Og det sier jo seg selv at de millioner år med trykk og varme, de skal erstattes med noe som vi skal gjøre nå, I øyeblikket. Vi skal ha det nå. Ikke sant? Og det utfordringen. Vi skal bryte noen kjemiske bindinger, og vi skal sette sammen noen andre. Vi får ut energi av noen av de reaksjonene, og vi må putte inn energi I noen reaksjoner, og så må vi bygge anlegg som gjør det. Så det tror jeg I bunn og grunn det som utfordringen. Ønsker at vi skal få det til. Så jeg sier ikke dette for at... At jeg skal si at åh, det helt umulig, men jeg sier dette fordi det viktig å forstå. Det synes jeg nøkkelen. Det krevende. Vi trenger da fornybar energi hele veien. Hvis vi skal bruke mer energi for å lage dette, så må vi ha fornybar. Så systemene I dag gjør at vi ikke klarer det. Traktoren på åkeren, de går jo ikke på el I dag. Vi trenger mer prosjekter som ser på kan vi bruke maskiner med strøm, kan vi gjøre andre ting på landbruk, kan vi så fornybar energi, enklere løsninger som gjør at vi med mer energi trengs I vår tidsrom som vi lever I. Fordi totalt sett så det sannsynligvis ikke noe mer energi, men det, vi må bruke det nå. Og så tenker jeg problemskiftet. Veldig mange av oss har lagt merke til det som blir sagt om det var kjent kunnskap, vil jeg si. Jeg har forsket frem på biodrivstoff, som sagt, sent på 90-tallet til på 2000-tallet. Jeg visste jo at dette ikke var så veldig uproblematisk, bare helt orient, og jeg har en sønn med astma. Så jeg også har ikke kjøpt dieselbil, for å si det. Det jo greit for meg som kan det, men det jo på en måte veldig viktig for folk flest og kunne ta de riktige beslutningene. Men jeg tenker at klima superviktig, det derfor vi her I dag. Men hvis vi skal unngå problemskiftet, så må vi se litt bredere på det. Vi kan ikke bare fokusere på klima, eller så får vi baksmell på diesel. Så kloden, miljø, det komplisert. Vi har jo økologiske systemer og mange interaksjoner. Vi trenger kunnskap, vi trenger tverrfaglige vurderinger. Vi må gjøre oss I stand til å ta innover oss mer informasjon. Det kan være som noen bruker værme. Vi får veldig mange biter med informasjon I den værmeldingen. Vi klarer å bestemme hva vi skal ta på oss. Så jeg tror den tanken på at vi bare kan tenke på en ting om gangen, jeg tror ikke på det. Jeg tror dere gjør det hver dag, jeg. Tenk på mer enn en ting om gangen. Så jeg tror, fortsett med det, så går det mye bedre. Og så det hvilke type effekter vi har nå som heter albedo-effekt når vi hogger ned ting. Vi har endring I landbruk, vi har biodiversitet, vi har effekter på jord. Alle de også påvirker klima. De må ta hensyn til. Men det også andre effekter, toksisitet og så videre. Det kjempeviktig. Men det jeg vil også avslutte med I forhold til den vitenskapelige biten jo at eple med eple, vær så snill. Fordi hvis du tar med alle disse endring I landbruk, biodiversitet, da må du se på det også på oljesystemer. Norske, rene og pene og fine oljen, den har også toksiske effekter. Den har også biodiversitetseffekter. Begge systemer, hvis du skal ta og skifte.
Så det gjelder også for syntetisk fiber mot ull eller andre ting. Vi må ta hensyn til mer enn en ting, og så må vi gjøre det likt på de to tingene vi sammenligner. Og så vil jeg bare i siste slå et lite reklame for Sikkel også Futurepack, som Norne leder og eier. Og det har jo med samarbeid, etterspørsel og kompetanse. Vi må ha samarbeid. Dette er komplekst. Vi må jobbe i nettverk langs hele verdikjeden. Og det gjør vi i de prosjektene. Og så må vi skape den her etterspørselen hvis vi skal få til gjenvinning også. Det må være et marked. Så det synes jeg superviktig. Samarbeid, etterspørsel og kompetanse. Bedriftene må vite hva de skal forstå for å få det til. Og vi trenger mer forskning. Det vil jeg selvfølgelig be om. Og for oppmerksomheten, veldig hyggelig å få lov å snakke i dag. Og hvis dere er interessert i mer om Østfold-forskning, så finner dere det der. Det blir kanskje Viken-forskning om litt. Men nå skal vi fra forskning til akademia. Nei, fra forskning til næringsliv, er riktig spange. Og da er det Tor Kamfjord i Nordnær, som allerede blitt nevnt. Og du sitter i Stathallen, og der er du leder for det som skjer av forsknings- og teknologiutvikling. Du har 50 ingeniører som sitter og jobber med disse temaene. Og noe av det du skal snakke om, det er jo hva er på en måte, hvorfor vil plastforbruket øke? Og så er det store spørsmålet, hvordan skal du håndtere det? Økningen i plast og kutte CO2. Vær så god. Takk for det. Og takk for invitasjonen. Flott og viktig tema. Så kommer jeg sikkert til å hive ut noen brandfakler her i dag. La dere gjerne provosere av det jeg sier. Men der skal jeg prøve å være faktabasert på det vi kommer med. Der er vi på. Vi starter på begynnelsen med. Plast står for tilsvarende CO2-utslipp som flyindustrien. Ja, det gjør det. Men et fly i dag, et moderne fly, halvparten av flyet er laget av plast. Tenk hva det hadde kostet å fly det uten med mye tyngre materialer. Så kan du si litt av grunnen til at altså jeg elsker ikke plast, men jeg elsker smarte løsninger. En av de smarteste løsningene som mennesket har utviklet gjennom tidene. Det er derfor det vokser. Det er billig, det er sterkt, det er sikkert, det er funksjonelt, det er trygt og godt. Og det er en viktig del av et moderne samfunn. Så det må vi på en måte være litt med på å forstå. Ja. Nå er vi midt inne i presentasjonen på det bildet der. Men vi kan godt la det stå der til du finner starten. Da er vi snart på begynnelsen. Hva vi innom. Hvis jeg gjør sånn. Så har jeg ikke helt kontroll enda. Der er vi, vet du. Så blir bildet rolig etter hvert sikkert. Det er jo situasjonen som vi er i nå. Som jeg sier, plastens har vært en enorm suksesshistorie. Bruker drøye 300 millioner tonn i året globalt. Europa står for produksjon, forbruker litt mindre, for vi eksporterer faktisk en del plast fra Europa til andre verdensdeler, og vi kommer til å bruke mer. Så tror jeg vi skal på en måte også være litt nysgjerrig på det, kallet påstanden her. Det er jo nok ikke bare en påstand, det ligger noe regnestykke bak dette som Inea skriver i sin bærekraftsrapport. At to som vi slipper ut av under plastproduksjon, så sparer vi 2 tonn på grunn av bruken av disse materialene. Like it or not. Så på en måte, det nytter ikke å bare angripe dette her med å si ja, det er et stort CO2-slipp, det må vi kutte. Ja, for hva er alternativet? Det må vi faktisk å forstå. Det var da helt håpløst da. I dag så brukes disse plastmaterialene innen emballasje for å beskytte den maten som vi bruker tid og energi og ressurser på å produsere, til å bygge
legge til rette for infrastruktur, bygg og anlegg og transportsektoren. 70% av volumet går til disse sektorene her. Så er ikke plast. Plast så er det heldigvis litt mindre komplisert enn som så, for det er noe plast vi bruker veldig mye av. Vi kan bruke min PC hvis den litt mer samarbeidsvillig. Så vi kaller volumplastene som vi finner her. Polyetylen, polypropen og PET, som, og til en viss grad også polystyren, som står for mye av de største volumene. Så for forbrukere så er det litt enklere ved å vite at det er ganske mange forskjellige plasttyper, men heldigvis så bruker vi veldig mye av enkelte få. At på hver materiale så er det en familie med ulike egenskaper. Så når det gjelder gjenvinning så er det litt mer komplisert. For det er ikke det samme å gjenvinne en støtfang fra en bil som er i polypropen, som er en sjampokork. Det er det samme materiale. Men det har helt andre egenskaper. Jeg må bare... Jeg prøver å skifte. Har du VGA da? Der er vi. Der er. Dette er bilder fra Europa, og sånn så er jo ikke situasjonen i andre land ennå. Vi er sånn vi bruker de materialene vi bruker. Ja, vi har ikke samme utgang. Nå da? Nå er det litt mer stabilt, eller? Hvis du, vi har en sånn tekniker på vei, men hvis du tar og... Den der, det er for deg, det er HDMI. Hvis det er sånn tjukken, så. Nei, den går ikke inn den, vet du. Den går ikke inn i den. Ja, den! Der har vi noe som hjelper. Hva er dette for deg? Ja, det må da gå an å få det her til å funke. Jeg kan jo kikke litt på hva jeg har tenkt å si, da, så kan jeg prate litt om det. Grunnen til at vi kommer til å bruke mer plast i frembale trender som forklarer det, vi kommer i 2030 til å være ca. 1 milliard mennesker flere. Da vil vi være over 8 milliarder, og innen 2050 er vi nesten 10 milliarder mennesker. Så det at vi blir flere folk som skal ha mer mat, og rett og slett forbruke flere ting, disse menneskene kommer til å bo i byer. Det er en veldig stor økning av urbaniseringen, så innen 2050 kommer nesten 70% av disse menneskene på jorda til å bo i byer. Det krever moderne løsninger. Og du kommer til å investere enormt med penger i å etablere den infrastrukturen og disse byene som da folk skal bo i. Og så er det også sånn at vel heldigvis så kommer etter hvert verden til å ligne litt mer på oss. Det er en enorm økning i en kallet kjøpesterk voksende middelklasse. Litt mer som oss. Det vil være, og de vil for eksempel sørge for at det blir solgt 32% flere biler innen 2030. Forhåpentligvis drevet av ikke-fossilbare energikilder. Men det, disse bilene i dag er jo primært laget av moderne materialer. Og disse tingene, så den globale veksten, gjør at vi kommer til å bruke 35%, øke matproduksjonen med 35%, vannforbruket med 40% og energiforbruket med 50%. Alt dette her gjør at plastmaterialene kommer til å få mer bein å gå på. Så det er det bildet vi må forstå som ligger litt i grunn på hvorfor verden går videre på den måten det gjør. Gjør sånn da. Og som dere ser, og det var vel også innledningen inne på, at faktisk så er disse materialene i prinsippet veksten i samfunnet, men i en mye større grad. For disse materialene går inn og erstatter mer tradisjonelle, gammeldagse løsninger, tyngre løsninger. Så på en måte de går også på bekostning av de materialene som vi har tidligere i Europa for en del år siden omgitt oss med, for rett og slett disse nye materialene. Og sånn ser det
hvis vi ser litt stort på det. Jeg tror vi i den vestlige verden bruker for mye plast per hode. Det kan være det på. Vi kan si nei oftere. Vi kan klare oss med mindre produkter. Så det gjelder å ta de bevisste forbrukervalgene. Nesten 140 kilo per hode per år. Men hvis du ser på der hvor det bor folk, hvor mye bruker de? De bruker jo veldig lite. Og jeg tror ikke vi skal sitte på vår høye hest og si at nei, dere får ikke ta del i det vi har. Det nytter bare ikke. Så globalt sett ca. 45 kilo per hode i året i plast. Men fordi disse menneskene ikke har det samfunnet som det vi har, så kommer nok de til å bruke disse løsningene som faktisk forklarer dette plastforbruket. Om det biler, om det vannskap, plastmaskiner og så videre. Det vil komme. Og hvor kommer det? Jo, her en kunde som har laget en oversikt over de neste 50 store petrokjemiprosjektene. Hvor skjer ting hen? Jo, det skjer i Asia. Der er veksten. Det skjer i Nord-Amerika, hvor man har funnet ut at denne skjelgassen den var kommet til å bruke. Så det er også et stort skifte i industrien, det som skjer fra Nord-Amerika, og for så vidt også den akselerasjonen som skjer i Asia. Men jeg tror vi må på en måte akseptere at det livet vi lever har, kall det, finner plassen sin for rett og slett i et moderne samfunn. Og se for deg, ikke sant, nå er det enormt med lettvektsprodukter i for eksempel kjøretøy. Veier nesten ingenting, men gud så mye lengre enn elbil går hvis den får lov å være litt lettere enn det. Programmet så var det de tok ikke med at vi hadde trillet inn en BMW i3 for å vise forbrukere den, at hvis vi tar vare på plastmaterialene, så vil industrien bruke de, og en BMW i3, elektrisk bil fra BMW, er full av gjenvunnet materialer, både metaller og plast. Det samme så hadde vi en trillet inn en Haag-stol, hvor man hadde stolen med best mulig forbrukerplast. Langvarige, flotte produkter som gir plast et lengre liv. Og det er litt viktig å få inn i motivasjonen når vi snakker om hvordan skal vi håndtere disse materialene. Men det er klart at på tross av alle disse fordelene, så er vi i en situasjon der disse materialene skaper problemer. Veksten skjer, og det skjer i land som ikke er i stand til å ta vare på. De har ikke etablert avfallsløsninger, og det må vi hjelpe til med. Det er en grunn til at vi er rike, og de er fattige. Jeg tror vi skal ta en større ansvar for å hjelpe de nå med å få på plass de løsningene som de trenger, men som også vi trenger. På utsiden av utlandet, på innsiden er vårt egen plast. Og hvis man skulle lage et sånt fremtidsscenario, hvordan ser verden ut om 50-100 år? Ja, mest sannsynlig mer som Norge, men i jaggu så driver vi og forsøpler vi også. Så selv om vi har alt vi trenger, og løsninger og så videre, så holder vi på å slippe plasten ut. Denne så vi tidligere, der kommer det bli enda større aktivitet i Asia. Og ser man litt på hvor det skjer, så ser du her at disse landene som er i vekst, de vil få enda større veksthastighet av disse materialene enn en viss form for bekymring. Det er ikke så fryktelig vanskelig å forutsi hvordan ting går med plastforbruket, i og med at den følger konjunkturene. Dere ser at når det kommer en finansiell krise, som vi ser, så detter også forbruket av plast. Ikke så mye innenfor matvareemballasje, for mat man vil ha uansett, men for eksempel innenfor bruk innenfor biler, hvitevar og andre ting, som vi kjøper når vi faktisk har mer råd til å kjøpe slike ting. Og til en viss grad også investeringer fra offentlig sektor, som prøver å få den på vann- og avløpsnettet, er veldig bra. Vi lekker ut 50% av vannet som vi har renset, og vi må rense like dobbelt så mye som vi egentlig har brukt, fordi det lekker ting inn i avløpsrørene også. Så klart, når det går bra i samfunnet, så bruker man mer plass, for da investerer man. Dette er bildet i dag. Vi importerer Europa litt plast til en del land. I fremtiden så vil vi importere mer, for det kommer til å bli bygd opp kapasitet her. Her er det mye eksport, og fra Nord-Amerika. Kina vokser så mye og er så mange mennesker at selv om de kommer til å bygge kapasitet, så vil de i lang tid
fremover. Og et annet bilde som viser hvordan ting henger litt sammen her, det altså Kina som tar lasset her. India, som også et stort land, ligger på en forventet forbruk per hode, sammenlignet med overgangen fra Kina til de neste årene, som har egentlig en økning på 50% i veldig kort tid i forbruk av, i dette tilfellet, de polyolefinene, altså polyeten og polypropen, de vanlige, kallte økningene. I vår del av verden så vil økningen være mindre. Det en del land i Europa som fornøyels også ikke er på den levestandarden som vi har, men veksten vil være der, og med mye, mye mindre enn vi vil få i Asia. Men i prinsippet så kaller det økonomisk vekst i de ulike landene, men det primært Kina som den store lokomotivet fremover. Så tenker jeg det veldig gledelig at det noen som ikke sitter og venter på myndigheter for å stille noen krav, og det ser vi. De store aktørene som av og til vi hater, men de egne ambisjøse mål, de skjønner hvor verden nødt til å gå. Og jeg tror på en måte, det her kan vi godt være, lett å være enige i det, at hvert, i dette tilfellet, emballasje har verdi og har et liv etter den initielle anvendelsen. Det var en stund hvor noen av disse kontrollene fra propen til løsninger. Men det klart at når vi begynner å tenke annerledes, så får vi putta nytt liv, enten det samme livet eller et nytt liv, inn i disse plastmaterialene som av og til lever kort. Da det viktig at vi får samlet dem inn, og da har vi gode løsninger, i hvert fall i Norge og en del andre land. Men jeg tror vi må være enda tydeligere på, der tror jeg ikke spillet. Jeg tror vi må være tydelig på at det her helt uakseptabelt at det ender i noe annet enn søppelbøtta. Det lett å skylle på materialet, for det blir liksom en sånn tredjepart som kan få skylla. Jeg synes det for passivt, altså. Det kanskje ikke noen sånn velgermoro, men mister en papir på gata der, det flere hundre dollar i bot. Gjør det en gang til, så det tre ganger omtrent, og gjør det en tredje gang, så det på med sånn refleksfest, og ut og gjøre 12 timers dugnad, så alle ser at du et svin, og du slutter. Og hiver et større produkt som en flaske. Signalet kan vi kanskje sende ut. Det koster flere tusenlapper å tisse på gata. Det vel mest estetisk problem. Men det ingen som dør av det. Men vi ser jo fugler og fisk dør av denne plassen som kommer på vei. Så tror jeg også det viktig at vi får på plass flere lukka systemer. Og der ser vi også disse retailerne som Tesco blant annet, sier at dere på plasken har lukka systemer, så får vi opp gjenbruksgraden veldig. Da det 1 minutt igjen. Perfekt. Så det må vi få til. Og man får det til. Her i England så har man fått lukka systemet på melkeflasker. Det ikke ukomplisert å ta et produkt som har vært i bruk og få den til produksjon. Hvor jobber industrien? I hele sirkelen. De jobber tungt innenfor dette feltet her. Spare energi til å produsere disse materialene. Energi penger. Ingen som liker å brenne penger. Der gjør de store grep. Og så jobber de i hele kjemiske det gjør også vi i dette prosjektet her, men bare på å si det, nå går aktørene sammen i verdikjøret og tenker at skal jeg selge lim, så trenger ikke det limet være pakket i jomfruelig materiale. Så har man samarbeidet for å lage en ny limemballasje, 100% fra gjenvunnet plast. Limet håndterer det helt greit. Så har man gjenvunnet plast og laget det egnet for gjenvinning, tatt vekk fargene, man valgte likevel differensiere det gjennom å komme med en klar miljøprofil. Mer av dette vil vi nok få. Hva som skjer også ute i verden er at store plastindustrier vil kreve, og forbrukere vil kreve. De lever av å selge plast, i fremtiden kommer til å kjøpe mer gjenvunnet plast, derfor gjør aktørene sånn. Leandelba selv også, de kjøper også i samarbeid med aktører som samler inn plast. Suez på en måte den andre store selskapet sammenlignet med Veolia, som driver. Vi ser også at selskapet går sammen med andre og investerer i infrastruktur for gjenvinning. Spennende at de tar det ansvaret. Vi ser at aktører tar ansvaret for problemene på avveie, aktive i Asia, etablerer
ting for å ta en større del av ansvaret som man har der ute. Vi nødt til å, for å nå målene, få på plass enda mer gjenbruk av materialene, men fremfor alt designe på en bedre måte. Og med det siste her, og så bruker vi energi til å få plastproduktet. En ting å jobbe med, kalle det selve materialet, og få det fornybart. Der det ned betraktning, ikke helt trivielt, men vi kommer til å gå slutt på oljeinngang, og det alle klar over. Det kommer vi til å fikse. Men så det på en måte å få gjøre det mest mulig effektivt, og få konvertert det over til på å redusere disse, dette her. Så tror jeg at... Nå vi nødt til å gå for landing. Det siste sliden. Så mens vi holder på med å finne disse løsningene, så må vi gjøre to ting. Vi må rydde opp, og så må vi skru en krana. Og det tror jeg en del oppmerksomhet som den nasjonale. Veldig viktig tiltak. Det kan ikke ligge og flyte. Men framfor alt så må vi stoppe krana slik at det ikke kommer mer tilførsel til. Og det kan både vi, politikere og industrien gjøre selv. Takk. Takk skal du ha. Du takler veldig bra den teknikkproblemet i begynnelsen, så takk skal du ha. Vi skal videre til en industriaktør, og det Thomas Tarlsen, som markedsdirektør i Quantafuel. Og det snakkes jo ofte om at plastavfall, det ressurser på avveie, har tatt det bokstavlig, og som skal lage drivstoff av plastavfall. Spørsmålet kan dette bli en kommersiell klimaløsning? Det håper vi du kan gi svar på. Takk. Takk skal du ha. Hei, og takk for invitasjonen. Allerede utrolig mye spennende. I gangen 17:30, og hun hadde ikke forventet å se meg der, og jeg hadde ikke forventet å se henne der. Så det bra, men det bra å komme i gang med gode ideer. Jeg tenkte å fortelle litt om selskapet først, og så komme inn på ideen som selskap. År gammelt i år. Det ikke så kjent ennå. Det som derimot kjent, plastproblematikken. Vi hører det igjen og igjen her, men altså dette, plast treffer, det treffer unge mennesker på sosiale medier, det treffer eldre, og det noe unikt med plastproblematikken. Jeg tok fram en tweet fra Bill Gates, da han twitterer om Quantafuel. Det synes vi var fantastisk. Men selv han som ikke har noe med dette, denne utfordringen, han adresserer jo andre globale utfordringer, tar tak i det. Plast noe som tåretvis at vi utvikler miljøteknologi som kan adressere blant annet plastproblematikken. Vi har utviklet nå en teknologi som konverterer avfallsplast, som du ikke skal resirkulere, over til lavkarbondrivstoff, det ikke fornyelig. Det et selskap som, i hvert fall når vi snakker med andre, så prøver vi å fortelle hvordan vi står litt i midten. For vi veldig glad i å jobbe med de grønne organisasjonene, de som sørger for at vi velger den riktige veien, og som veileder oss. De med oss, og de har vært med oss fra begynnelsen. Men på den andre siden der så har vi verdens største oljetrader, et selskap som flytter mellom 18% og 20% av all olje hver dag. Hver dag. Og vi står i midten. Vi står på ferdig med plastproblematikken, og vi forsøker å få begge disse til å gi oss den balansen vi trenger for å kunne få produktet vårt ut i verden. Vi tror vi har funnet en litt sånn rar vennegjeng, men det en bra... Vi trenger å samarbeide med de som kan distribuere og forklare og få denne teknologien ut i hele verden. For dette ikke et norsk problem, det ikke et skandinavisk problem. Dette et globalt problem, og det kanskje størst lengst unna Norge. Vi trenger det. Dere må gjøre det på den grønne måten, dere må adressere for eksempel plastproblematikken slik som dette, blant annet Zero. Jeg hopper litt over denne sliden her, for den har vi sett, det blitt tredje gang nå, på en time, men det
årlig. Det forfærdelig mye, det masse. Det er det som er tilfanget av den plasten vi kunne brukt. Nå skal vi håpe at mest mulig av dette kan gå til faktisk materialinnvinning, men det viser at siden det årlig, det noen som kan få tilbake til infrastrukturen som så veletablert over hele verden. Verdikjeden i Kvantefuel, den egentlig ganske enkel. Vi plasserer oss på et industrielt område, og vi kontakter lokale avfallsformidlere, waste management-selskaper, vi snakker på ut våre plass, og det blir levert på døren. Ferdig etter vår spesifikasjon, rett inn i anlegget. Det her vi gjør, bruker vår teknologi. Og når vi ferdig og har produsert drivstoffet, og det kommer på tanker, så blir det hentet. Så vi helt avhengig av å vise aktører på begge sider, de som skal levere avfallsplasten og de som skal ta drivstoffet, at dette en ny måte å tenke på. Og så langt så fungerer det godt. Det 10 år, det egentlig 11 år ut. Senior herrer, de aller fleste på kontoret hos meg. Jeg har pensjonert seg en gang allerede. Men de så glad i dette her, så de fortsetter. Som har utviklet disse teknologiene. Vi startet med biomasse, forskjellige typer avfall. Plastproblematikken ble veldig tatt i stegene. Vi startet med lab. Vi har gjort en minipilot, vi har gjort en industrielt relevant demo. Vi har fått verifisert det, og nå bygger vi et stort kommersielt anlegg. Sånn som vi opplever at det stort. Det ikke så veldig stort. Moduler. Sånn at vi må ikke finne opp kruttet på nytt neste gang. Neste gang noen kommer og sier, vi har lyst på et sånt anlegg. Vi har et plastproblem. Vi får sånne forespørsler fra myndigheter i Asia, for eksempel. Så kan vi ta akkurat det vi bygget første gang. Adressere plasten kjapt. Sånn ser anlegget ut. Jeg timet meg i går på denne presentasjonen og brukte 15 minutter og 26 sekunder, og det sa de, det går ikke her. Her må det være mye raskere, så jeg skal kutte litt ned på det. Vet du hva? Magien til Kvantefuel ligger på selskapene som skal levere dette, men vi tar for oss ca. 70% av all plast som produseres kan vi ta. Det her vi har katalysator-reaktor-systemet vårt, og alt annet utenfor dette her er helt ordinært, sånn som det i oljebransjen. Vi tar det fra 20 til 450 grader. Da spiller det ingen rolle for oss hvor mange lag av forskjellige plastvarianter det rundt Norvegia-pakken som ble tatt opp her. Det helt irrelevant for oss. Vi har bygd et veldig robust system, for vi ønsker at den helt rene plastvarianten da kan vi lage et marked ut av det. Ja, vi bygger i Danmark. Vi har lært to ting. Danskene kjempegode på ny, spennende, grønn industri. Og de spiser frokost to ganger på morgenen. Vi har livet alle hvordan bygger de. Og stort sett så har liksom, vi startet klokken 9, og så ser vi på dette. Og da ser du alle går. Da skal de ha brød med gulost eller bare ost klokken 9. Men anlegget er godt i gang. 2019 så kommer vi til å produsere rent drivstoff, lavkarbon drivstoff, fra avfallsplast lokalt innhentet i Danmark. Det bare begynnelsen. Diesel og bensin. Liten oljefraksjon. Vi kan mikse dette og justere litt igjen. Nå er et spørsmål nå helt klar fra markedet på 70% av det som diesel. Åh, det var kort! Spørsmålet her ble stilt. Kvantefuel, vår teknologi, hva betyr dette for CO2-utslippene? Det raske svaret på det er anlegget i Skive, ca. 53 000 tonn CO2-reduksjon. Vi planlegger og setter opp nå for oppskalering til 60 000 tonn. Det vil utgjøre omtrent i drivstoff 8% av biodrivstoffkonsumet, som var i 2017-tallene i Norge.
Da kan man begynne å tenke på at kanskje man skulle erstattet det norsk produserte avfallet med noe bioavfall vi kanskje ikke ønsker, eller ønsker å kanskje redusere litt. Vi har et mål, alle må ha et mål. 200 000 tonn, det jo ikke så forferdelig mye. For oss det veldig mye. Da skal vi feire. Vi tror at vi skal få det i løpet av bare et par år. Klimagassanalyser for vårt drivstoff viser -90%. Det regnet ut etter EUs metoder og av et forhåndssertifiseringsorgan som omtrent gjør alle drivstoff i Norge på vegne av EU. Markedet enormt. Vi så gode på elbil, men det 340 millioner tonn. EU tror at plastavfall skal utgjøre 10% i 2030. Det 34 millioner tonn. Det finnes ikke i dag. Da tiden ute. Da får du bare lese. Takk for meg. Takk skal du ha. Vi nærmer oss politikken og de politiske løsningene. Og til å utfordre panelet etterpå Jonas Gahr Støre, da har vi fått Guro Hauge, som fagansvarlig for bygg og materialer i Zero. Og dere har noen løsninger som dere skal lansere snart, og du skal gi oss et lite innblikk i hva de løsningene er. Så da sier jeg bare vær så god. Takk skal du ha. Og dette har jeg jo gledet meg til, at vi skal få lov til å diskutere klima og plast sammen med noen andre enn liksom Fossilfri Plastforum og oss i Zero, for det har jo ikke vært så mange som har vært opptatt av det, og det gøy at det kommer på agendaen. Og før man liksom diskuterer hvilke politiske virkemidler trenger vi, så må vi være enige om hvor det vi skal. Og da det faktisk sånn at verden skal være karbonnøytral i 2050. Og det kommer til å gjelde plast også. Og da må vi ha virkemidler som fører oss dit. Og så må vi også løse, som egentlig ikke dagens tema, det jo forsøplingsproblemet med plast. Det betyr ikke at vi skal kvitte oss med plast, men de to tingene må vi løse. Så det sånn at vi har sett masse bra folkelig engasjement nå på plast. Og jeg som har vært liksom jobbet med miljø siden jeg var pitteliten og vært Blekkulf-venn og vært i Natur og Ungdom og sånn, jeg synes det utrolig inspirerende å se alle de folka som ute på Strandrygg i dag, som driver med plogging, som driver med Fem for Valen. Alt det tenker jeg utrolig gøy å se, og den frivillige innsatsen. Samtidig så tenker jeg at det naivt å tro at det kommer til å gjøre løsninger som monner, som gjør at vi kommer i mål. Det ikke Strandryddedagen som til slutt ender opp med at vi har løst klimaproblemet og forsøplingsproblemet med plast. Men det skaper et politisk handlingsrom for å komme virkemidler som monner. Og det skaper et politisk potensial. For jeg vet ikke sist jeg kan huske hvor liksom miljøsaken har vært noe som velgerne ønsker at politikerne skal gjøre noe med, sånn skikkelig. Jeg tror de venter på at politikerne skal komme med virkemidler, og at de kan se konsekvensen av det. Og det gøy, og det inspirerende. Og da det, hvilke løsninger skal vi ha? Og her skal jeg se om jeg klarer å få opp de her. Jeg har ikke så mange slides, ja, da, så det jo en fordel, skal vi se. Først så tenkte jeg at jeg skulle si noe bare litt om definisjon. Nei, ja, vi fikk gå rett på virkemidlene. Fordi, hvilke virkemidler skal vi få til? Jo, hva det som løser dette? Vi må skape lønnsomhet for det alternativet. Vi må gjøre det mer lønnsomt å bruke resirkulert plast som råvare, fornybar plast som råvare. Og øker vi lønnsomheten til resirkulert plast som råvare, så det også sånn at industrien vil bruke mer ressurser på å samle den plasten, fordi det lønnsomhet i det, og mindre vi havner på avveie. Så må vi i tillegg skape selvfølgelig et marked for den fornybare plasten. Så hvordan skal vi være med på hvordan kan vi klare å skape den lønnsomheten? Her har vi sammen med Accenture gjort en undersøkelse av 13 virkemidler for å se hvordan kan vi løse dette, og vi har skåret dem da på potensial for utslippsreduksjon, og så har vi skåret dem på i hvilken grad det mulig å få gjennomført dem. Og da har jeg tenkt til å si noe om 5 forslag som kommer med høye skår. Og det første dere ser da avgift på fossilplast.
For som min kollega Marius sa, så det da sånn ingen virkemidler i dag som gjør det mer lønnsomt å bruke mindre forurensende råstoff enn det forurensende. I dag det avgift på for eksempel fossilt drivstoff. Men bruker du den samme oljen til å lage plast, det ikke avgift. Og her kan man jo endre og vri lønnsomheten fra å bruke fossilt til å bruke fornybart og resirkulert. Så det noen problemer med en avgift. Det blant annet at du skal drive og diskutere med Finansdepartementet. Det ofte veldig vanskelig. Og i tillegg så det noe at næringslivet ikke så veldig glad i avgifter som øker kostnadene deres. Men samtidig det veldig treffsikkert, veldig styringseffektivt å ha en avgift. Så det en avgift som faktisk næringen selv for. En endring av en grunnavgift på drikkevareemballasje. For i dag det sånn at vi har to avgifter på drikkevareemballasje. Det en grunnavgift og det en miljøavgift. Den miljøavgiften blir lavere etter hvor stor andel bokser og flasker som blir samlet inn i Norge. Og den funker. Vi har høy innsamlingsgrad i Norge. Så har vi en miljøbegrunnet grunnavgift. Og den ble opprettet den gangen all og den på all flaskeemballasje som ikke gjenbruksflasker. Den ble opprettet under Brundtland-regjeringen, fordi man skulle stimulere til gjenbruksflasker. Og så har verden utviklet seg siden da. Og så det sånn at vi bruker ikke gjenbruksflasker i dag, og det har vist seg at det mer miljøvennlig å bruke de nye flaskene, at det har lavere miljøeffekt ved å bruke nye flasker, og dermed så har ikke denne avgiften noen effekt. Men vi kan gi den en miljøeffekt. Og hvordan kan vi gjøre det? Jo, vi kan gjøre det sånn at du får mindre avgift avhengig av om du bruker resirkulert råstoff eller fornybart råstoff. Så vi kan gjeninnføre den begrunnelsen for denne avgiften og gjøre det mer lønnsomt innen drikkevareemballasje og bruke de lite forurensende råstoffene. Så det tredje forslaget vårt. Det flere å velge mellom for politikerne og Jonas da. I dag det sånn at alle som alle som tilfører markedet mer enn 1000 kilo plast, de må være medlem av et returselskap. Som grønt punkt. Og det returselskapet det ansvar for at minst 30% av plastemballasjen blir materialgjenvunnet. Men det betyr ikke nødvendigvis at vi skaper et marked for og bruker den resirkulerte og fornybare plasten i produkter i Norge. Så man kan stille et krav om at vi skal ikke bare materialgjenvinne, men vi skal også bruke fornybart og resirkulert råstoff. For eksempel tilsvarende den andelen som vi nå materialgjenvinner. Det kan vi gjøre gjennom et økt og utvidet produsentansvar. Så det sånn at vi kan også gi, som vi også må ha, tilskudd til forskning, og nå blir sikkert Østfoldforskning og Nordnere sånn fornøyd. Det mye som skal til for at vi skal få til en fossilfri plastverdikjede, og det ikke løst i dag. Det mange ting vi har vært opp igjennom, og vi trenger mer kunnskap. Og så det siste punktet, det felles mål og handlingsplan. Det jo ikke sånn at bransjen trenger å sitte og vente på at politikerne rett borti her skal klare å vedta noen virkemidler. De kan selv gjøre noen ting. I Sverige så har dagligvarebransjen sagt at innen 2030 så skal all deres plastemballasje være fossilfri. Det kan man også gjøre i Norge. Det kan også for eksempel manifestere seg ut i en bransjeavtale som vi har god erfaring med i Norge, hvor bransjen setter seg ned sammen med myndighetene og lager en plan for hvilke mål man skal oppnå. Så hvis vi skal løse plastproblemet, så det en fantastisk timing akkurat nå, som et handlingsrom for Jonas Gahr Støre. Dette vil velgerne dine ha, og vi gleder oss masse til å høre hva du har å si på det. Og så skal jeg bare reklamere litt for Zero-konferansen 7. og 8. november. Der skal vi også diskutere løsninger på plastproblemet. Håper dere kommer. Og så har vi dette forum for fossilfri plast, som vi da har 3-4 ganger i året, og hvor dere hjertelig velkommen til å komme. Så takk for meg. Tusen takk. Neste innleder. Nå skal du få noe så unikt som litt tid til å reflektere og si noen kommentarer uten å bli klubbet et par minutter. Men du har fått rikelig med utfordringer,
i ulike karakter. Siste nå en god mengde konkrete spørsmål fra Zero. Og du har jo tidligere sagt at vi trenger å sette en pris på plast, og at vi kan ta i bruk et vi må ta i bruk regulerende myndighet for å få bukt med det miljøproblemet som plast representerer. Så neste på scenen her, Jonas Gahr Støre, leder i Arbeiderpartiet. Vær så god. Tusen takk. Da jeg hørte på disse innledningene, veldig interessant. Bra at disse frokostene i gang igjen. De nyttige og spennende å høre på. Så tenkte jeg, har de ikke fått med dere valgresultatet i fjor? Et år siden. Jeg blir gitt mye ansvar her, og det tenker jeg at et eller annet... Det skulle gått annerledes, så skulle jeg gitt mer kraftfulle svar. Så på en måte tenkte jeg at dette er jo litt feil. På den andre siden så er jeg veldig glad for å bli invitert og glad for å få spørsmålene, for jeg brenner for dette temaet. Og jeg mener vi ikke gjør nok, og dette er ikke sagt i noen hoverende vending om liksom å peke enkle pekefingre mot de som sitter med ansvar. Det er stort og vanskelig og komplekst, men det er også utrolig viktig. Så la meg begynne med det og si at vi i Arbeiderpartiet har vært opptatt av dette temaet fra vi satt i regjering. Dere pekte jo på her hvordan dette kom opp på dagsordenen tidlig i tiåret, mens vi hadde ansvaret. Jeg var opptatt av det som utenriksminister, og nordområdesatsingen ble jo klar over dette problemet når vi så hva som skjedde i havene. Og det interessante med det som skjer i havene er jo at vi kan ikke vende ryggen til at dette også er vårt problem. Mye av det som er i havet og som driver i land på fjell og utenfor Vestlandet kommer fra Europa. Men jo lenger nord du kommer på kloden, jo mer er sluppet ut fra fartøy her hos oss. Så det er også vårt problem. Nå skal ikke jeg bruke tid på å snakke da om trenden. Det er beskrevet av flere av dere, og i en veldig god rapport, Anne, som du har lavet. Den er oversiktlig og informativ. Men vi står altså overfor en utvikling med økt produksjon, økt etterspørsel, økte utslipp til luft, klimatematikken, til land. Og for alle oss som har unger som spiller fotball, og ser på de svarte brøytekantene rundt fotballbanen, så ser vi bare i nærheten av hva som er problemet der. Og når vi har vært med å plukke plast langs norskekysten og ser hva som skjer når det blir mikroplast og går ned, så er det ikke bare havhesten antagelig som blir full av plast. Det kan jo hende at det er ganske mye hos oss også. Og så har vi hele havproblematikken. Så vil jeg understreke at dette er jo et tema som er alarmerende, og man blir fristet til å gå til enkle løsninger. Og jeg er enig med de innledningene som har vært her, at dette er veldig komplekst. Og to av tematikkene som jeg vil peke på da, det ene er at dette er et produkt som gjør veldig mye bedre. Lettere, bevare mat, altså det er en stor, det er ikke bare et onde vi blir av med. Så det er et stort gode, et stort framskritt, men som også har det som økonomen vil kalle noen eksternaliteter, noe som skjer på veien, som er fryktelig farlig. Og det er jo ikke bare dette temaet vi opplever det med, det er mange andre. Så er det tematikken U-land, I-land. Og det mener jeg er noe av det jeg skal komme inn på etterpå, hvor vi må inn og se på hva er det vi kan gjøre. For det er helt riktig som det blir sagt, etterspørselen og veksten vil jo komme i det vi da kaller de landene som er emerging economies. U-land er et gammeldags begrep, men de som kommer nå med voldsom kraft, det var i Kina for to uker siden. Og du føler bare på hvilken enorm endringskraft som er der. Det minner meg, og jeg skal komme tilbake til det, for jeg har arbeidet i Verdens helseorganisasjon, som drev med globale temaer i verden med lignende kompleksitet. Og hva skjer i Philip Morris og British American Tobacco når forbruket og etterspørselen etter sigaretter i vår del av verden går ned? Jo, de satser massivt i Afrika og i de landene hvor forbruket går opp for å få en runde til med de produktene. Og det er noe av det samme her. Og faren er jo det at vi utvikler avanserte systemer for å få utslippene ned, gjenvinnbarheten opp, og effektive systemer for innsamling og produksjon i en økonomi som bruker mindre av det. Mens i de delene hvor det virkelig kommer økning, og som trenger dette mer enn noe annet, og man skulle håpe at man så det samme som man ser i disse landene når det gjelder telefoni, at de hopper over et stadie, altså ikke går via fasttelefonen, men går rett på mobiltelefonen, eller enda lenger, at ikke det skjer. Det er også et tema. Så sier da... her, at vi må akseptere at plasten finner sin anvendelse. Ja, men det er jo det vi ikke bare kan.
Vi kan ikke bare akseptere det, for det skjer på en måte som så ødeleggende at vi må gjøre noe med det. Politikken, mener jeg da, må klare å for det første sette en dagsorden. Og den må settes nasjonalt og globalt. Det et av de områdene hvor jeg kritisk det som skjer i Norge i dag. Det et stort engasjement, Guro, på plast. Jeg mener jo at det ekstremt viktig. For jeg tror for klimasaken at det virkelig begynner å monne når det gjelder klima, det når du får kombinasjonen et miljøengasjement koblet på klima. Det vi gjør på transportsektoren med store endringer som folk opplever har betydning for det lokale klima, særlig miljø, både særlig i byene, har også fått betydning for klima. Og det at du får dette ungdomlige engasjementet, at den klassen i Risør sier at vi skal plukke Risør fritt for plast, enormt selvfølgelig viktig for presset mot politikere og opinion, men det har også noe med engasjement og forståelse å gjøre, og det må vi da bruke fullt ut. Men jeg savner, og det kan hende at det har noe med rollene når du sitter i opposisjon, og du går ut og inn og mye mer på en måte rundt på vanlig vis. Når du går rundt i det norske miljøet, så møter du et engasjement for plastproblematikk, men du møter veldig lite en opplevelse at det satt en dagsorden, en handlingsplan og et mål. Og jeg mener at et av utfordringene i klimapolitikken med å sette mål, det jo det at du får noe du kan strekke deg etter, så må du kanskje endre målene underveis. Og at vi har fanget litt i denne retorikken om at vi har kvotepliktig sektor, de håndtert av kvotene, og så har vi ikke kvotepliktig sektor, der skal vi også ned, men vi setter ikke mål. Og da jeg urolig for at nettopp det, opp å si folkelig engasjement, at du forstår hva du med på, ikke kommer der som det skal. Det det nasjonale. Så det globale, og der det jo viktige ting på gang i veldig mange forskjellige fora, og vi så noen blikk på det nå. Og jeg sikker på at FNs høynivåuke neste uke kommer til å ha dette type tema oppe. Det en veldig sånn fart opp på dagsordenen. Samtidig så det internasjonale samarbeidet her preget av uryddig lederskap. Heller ikke her det klare mål. Altså utviklingsmålene gir oss overordnede retningslinjer. Men det konkurrerende lederskapsstrukturer her under generalsekretæren i FN og ute i det private offentlige samarbeidet. Og jeg mener at Norge, vi gjør noe på hav, men dette området hvor vi normalt har vært ganske gode til å medvirke til at det blir satt mål og lavet strukturer politisk til å nå dem. Det bør vi gjøre og jobbe med. Så til kjernen i løsninger og kompleksiteten sett fra politikkens side. Og det jo glad for at Guro, som en blekkulfer i opprinnelsen, går til kjernen. Vi nødt til å gå inn i verdikjeden og lønnsomhetsbetraktningene for å løse dette. Som all annen klimapolitikk, hvis ikke vi klarer å komme inn i virkemåten til økonomien, som både da stimulerer det innovative, forskningsdrevne, nye produkter, løse problemer, med insentiver som gjør at vi gjør mer av det riktige og mindre av det uriktige, så klarer vi det ikke. Det min mening. Jeg jo veldig, veldig for markedsmekanismene når vi bruker dem for å nå mål, og veldig mot å slippe dem, fordi de da veldig ofte trekker oss i motsatt retning av målet. Så her må det altså da politikk til. Insentiver, pisk, gulrøtter, og la meg da ta noen overordnede sider her. Jeg mener i den internasjonale politikken, selv fra Norges side, hvis vi snakker nå Norge, så bør vi jobbe med noen forsøksprosjekter på å etablere infrastruktur for avfallshåndtering i land som ikke har det. Og jeg ville da tenkt at det naturlig for Norge var å satse på det som havrelatert. Altså, hva gjøres i havneanlegg, i kyststater, i Afrika for eksempel? Der hadde vi et initiativ da vi bekjempet ulovlige fiske i Barentshavet, hvor vi så at en av måtene å ta det ulovlige fiske på i Barentshavet var å gjøre noe med havnen i Europa hvor den ulovlige fisken kom. Du måtte ha bedre kontroll. Og i en del av de havnene i Europa så vi at den kontrollen ikke fantes. Vi kunne medvirke til det, og da tettet vi et viktig hull. Og sånn må vi på en måte tenke å gå ut og lenger sør. Vi må inn i en del. Vi har gode samarbeidsland i kyststater, for eksempel i Afrika, også noe i Asia, og ha pilotprosjekter for hvordan vi kan etablere den verdikjeden. Og da tror jeg bare vi må velge ut noen områder hvor vi har kompetanse i næringsliv, i forvaltning, og kan oversette og ta det ut.
Og det er klart at det er enkelt å si, og dere spør meg, hva mener du med å sette en pris på plast? Og det må jo være en pris som gjør det mindre attraktivt å kvitte seg med den på en dårlig måte, og gjør det ganske attraktivt å plukke den opp igjen. Og poenget at hvis du har plukket den opp, Kjell Inge Røkke sier at det å filtrere vann, det kan vi. Og han jobber med spennende prosjekter rundt det. Vi har jo ment at offshore-flåten vår, som vi har liggende mye av den lå i opplag, vi kan ha noen pilotprosjekter for å se hva skal til for å plukke opp det som er de store plastmengdene i havet, også som et pilotprosjekt. Men når du først har plukket opp, så må du kunne levere det et sted, og kanskje da få en type betaling. Jeg var på Fiskarlagets årsmøte i fjor, og det var interessant å høre da fiskere på min alder som sa det at da jeg begynte karrieren min, så var jo alt det vi var ferdig med, det slang vi overbord. Og bare gjør sånn. Men nå sier de omtrent det samme som guidene gjør på Svalbard, ikke engang en sigarettsneip går over bord. Det kan nok hende at de gjør det likevel, men mye blåser over bord, men altså, den holdningsendringen der er kommet. Men det å ha et insentiv til å si at det du plukker opp, det du er ferdig med, blir levert, og så på en ordnet måte gjort opp for, det går det an å begynne å ta tak i og jobbe med. Så tenker jeg rundt tematikken, og det var vel du som var inne på det, Cecilie. Samarbeid, etterspørsel, kompetanse. De tre begrepene. Og la meg reflektere litt på det. Næringslivet er ikke glad i avgift, sa du, Guro. Og Finansdepartementet er på en måte heller ikke glad i det. I den grad ofte så blir avgifter veldig byråkratiske, krevende å drive inn og ikke veldig effektive. Men det er et virkemiddel, og reguleringer er et virkemiddel. Og da tenker jeg to ting. Det ene er at i denne utviklingen som dere har tegnet bildet av nå, så tror jeg vi også må tåle på noen områder å gjøre noen kvantesprang for å bryte noe. Hvor tiltak som aldri er populære, som handler om både restriksjoner, forbud og avgifter, kan bli nødvendig. Og må prøves ut, selv om ikke du har full empiri på hva utfallet av det er. Og det neste er og det eksisterer i dag, men et enda tettere samarbeid mellom regulerende myndigheter og en industri som er i produksjon både av produkter, men også anvendelse av produkter. Og da skal jeg ta et eksempel som også kommer fra helsesektoren. Jeg tror for dere som jobber med dette, så er det interessant å gå inn og se på hvordan det internasjonale helsearbeidet innoverte og gjorde nye ting gjennom 90-tallet og første tiår av 2000-tallet, og egentlig frem til nå. Det er den delen, mener jeg, av det internasjonale samarbeidet som har hatt mest innovasjon. Det ene er vaksinedekning til alle barn. Det var Norge veldig engasjert i. Hvor du fikk et privat-offentlig samarbeid om produksjon av vaksiner, og finansiering som gjorde det mulig for land som hadde lav vaksinedekning til å veldig fort skalere vaksinedekningen sin opp gjennom innovative finansieringsmekanismer, og transportsystemer som kunne bringe vaksiner helt ut til bruker. For her ligger det mange mekanismer i hvordan du forplikter land som vårt med et land som er i utvikling og fattig, og skaper gjensidighet i det, og det trenger vi. Det er litt teknisk, men jeg tror det er viktig. Det andre eksempelet erfarte jeg selv, og det var for de av dere som husker tilbake til 2012. Da var det en debatt i Norge om å forby markedsføring mot barn av uheldige produkter, forbruksartikler, mat, godteri og så videre. Og det ble i mediene fremstilt som at det var snakk om å forby markedsføring av kinderegg. Og det ble liksom ironisert over på det. Poenget var at vi så en veldig tungt markedspress gjennom sosiale medier mot barn. Og det var helt klart for oss i hvert fall at det var noe det var viktig å dempe og få ned og satt en grense for. Det som skjedde var at det da ble utviklet en forskrift som hadde det forbudet i seg. Det er forbudt å markedsføre mot barn under 13 år. 13 år er Facebook-grensen. Svært upopulært i industrien. Det jeg gjorde med det forslaget da jeg ble helseminister var å ta det og si at her er det. Fullt gjennomført forslag til lovgivning med eventuelt innføring også av økonomiske sanksjoner. Det putter vi i skuffen. Og så setter vi oss ned, bransjen og helsemyndigheten, og ser hva er mulig å få til av forpliktelse til å få sukkerinnholdet ned, saltinnholdet ned, og sette en grense for markedsføring mot barn.
Og den avtalen inngikk vi. Bransjen påtok seg forpliktelser om den reduksjonen. Og de skaffet, de lavet noe som var minnet om pressens faglige utvalg, men industriens faglige utvalg, som skulle være en form for shame and blame. Altså de som da brøt disse reglene, markedsført mot barn, de skulle da henges ut. Og poenget var at vi skulle da etter 2 år i 2015 evaluere om dette gikk i riktig retning. Og hvis de ikke gjorde det, så kunne vi ta ut av skuffen forslag til reguleringer. Jeg tror dette er måter vi må jobbe på her, fordi vi ønsker ikke å jobbe mot en industri som har mye av innovasjonen, produserer produkter verden trenger, gjør veldig mange ting bedre, men vi ønsker å stimulere og bidra til at det går i den riktige retningen. Og ideene til reguleringene, de blir antageligvis dårlige hvis de finnes opp bare på et departementskontor, og ikke samarbeid med den industrien som vet hvor den skoen trykker. Så det er noe jeg vil da oppfordre til at vi skal satse mer på. Helt til slutt, vi har hatt behandling av avfallsmelding i Stortinget. Og det jobbes med sirkulær økonomi i EU. EU er i front på dette, og Norge følger det opp. Og da vil jeg bare si at vi var med på forslag som ble vedtatt. Nasjonale mål for avfallsforebygging, materiellgjenvinning, gjenbruk i tråd med EU sirkulær økonomi, krav til utsortering og så videre, innføre regelverk som sikrer effektiv utstyr for oppsamling av gummigranulat fra kunstgressbaner. Men det var en del forslag som ikke ble vedtatt. Jeg bare vil nevne det, for jeg tror det må vi gå inn i. Og som vi foreslo sammen med SV og Miljøpartiet, øke panten på flasker og bokser for å øke mengden som gjenvinnes, innføre avgift på uttak av jomfruelige naturressurser som treffes her, utarbeide et produktansvarregister, altså utvikle produsentansvarsregister, utvikle produsentansvaret. Utrede produsentansvarsordninger for alle plastprodusenter og importører av plast, med mål om å innføre en ordning for alle deler av næringslivet så fort som mulig innen 2022. Produsentansvarsordning for utstyr i fiskeri og oppdrett. Forbud mot bruk av plastarmering i forbindelse med veibygging. Obligatorisk registrering av fritidsbåter. Og en forskrift som gir selger av gummigranulat ansvar for å sørge for at utstyr for oppsamling kommer. Det er ikke nødvendigvis at det var det geniale. Mange av innspillene kom fra mange av dere her. Men jeg tror det at på dette området så må vi altså lære av det som har skjedd nå på fossil drivstoff til bilene. Vi ble jo fortalt da vi gikk inn for 2025, ikke selge biler som går på fossilt drivstoff, etter at det var umulig. Det tok for lang tid teknologisk. Men når du gikk rundt den debatten og snakket med industrien selv, så sa de at hvis et såpass kjøpekraftig sterkt land som Norge, og kanskje Sverige, vedtar det, så tilpasser vi oss. Da kommer vi til å gjøre det. Og nå det samme tror jeg vi må ha liggende her, slik at det blir behandling og arbeid med dette, ikke bare gjennom en avfallsmelding i siste året, men gjennom nye slike veikryss i årene som kommer. Takk. Tusen takk. Takk skal du ha. Vi gjør det jo sånn her at vi av og til har en politiker, av og til to. Forrige gang så hadde vi Ola Elvestuen på forrige klimafrokost, i dag har vi deg. Vi hadde også invitert et par andre, de kunne ikke, men så, egentlig så var det veldig greit av og til å slippe unna den veldige krangelen. I dag synes jeg rett av, sånn er det. Men vi har fått med, vi skal ha flere opp her nå de siste minuttene, men vi har fått med oss en bergenser som heter Monica Hannestad, som er da direktør i Design Region Bergen. Og du har vært opptatt av dette med å, for det første at det hele opplegget rundt plastikk er designet feil. Kan du komme med noen eksempler på det? Vi har jo hatt, og det er jo litt som preger diskusjonen i det hele tatt, at man tar utgangspunkt i en definert oppgave, og så jobber man med den. Men når er det vi virkelig løfter blikket, og så ser vi på hele systemet under ett. Hvordan er det oppstrøms og nedstrøms henger sammen? Bærekraftig forretning som vi om hele tiden. Men hvordan jobber vi med dette systematisk? Det synes jeg mangler liksom i alt fra politikk til næringsutvikling og til næringspolitikken, men også opp imot bistand. Altså, hvordan ser vi på verden som ett? Så vi har noen muligheter som ikke vi bruker enda, og som vi, det er et godt sånn tankeeksperiment å virkelig løfte blikket helt opp på det store før man begynner å se på hvilke muligheter vi skal lage. For det er litt uinteressant, mener jeg. Men det som du har vært opptatt av også er jo dette her med at man faktisk har stått og sett på at ting har utviklet seg og gått så langt som det har gått nå. At man aksepterer at havbruksnæringen står mye plast, at man har akseptert at man, ja, mye rundt dette her. Ja, og da for å dra det ned. Altså dette med å
bare stå innenfor sin lille celle og tenke på at ok, nå skal jeg lage denne fisken. Ikke se på seg selv som en forvalter av havet, men se på at ok, jeg skal ha ut cash fordi at jeg skal ha muligheten til å ha denne mæren. Og du inne på at havbruket selv nå ønsker et oppgjør med det, men vi ser fremdeles at det mye løsninger som eller sånn tidsknappe. Ok, jeg trenger noe som rognkjeksen kan gjemme seg i. For jeg har sett at rognkjeksen flink til å spise denne her lusen, lakselusen. Fint, men da har jeg en eller annen presenning her, den jeg sikkert være glad for. Klippe opp denne presenningen, henge den inn i mæren, og så kan denne her rognkjeksen gjemme seg inn i dette og slappe av, for det trenger jo også rognkjeksen. Man kan ikke bare spise lus hele tiden. Men det som da skjer at når det kommer en storm, eller man får en lekkasje fra dette oppdrettsanlegget, så forsvinner jo den plasten ut. For den jo ikke laget for å skulle henge fast inn i den mæren. Det jo noe man har laget etterpå, på grunn av rognkjeksen kom. Sånn at, og da får vi mye avfall som ikke intendert fra havnæringen. Så ser man, ok, hvordan kan vi gjøre noen ting med det? Vi skjønner jo alle at også alt det der mikroplasten som kommer av når man må spyle dette annen hver uke. Det jo heller ikke bra, for dette ligger jo seg rundt i miljøet rundt mæren. Det jo ikke bra for fisken, og så får fisken plasten i seg, og så må man plutselig se ting igjen som ett. Og det igjen, men hvis vi hadde da begynt med å se ting som ett, i stedet for å bare skulle løse denne tingen akkurat her og nå, så hadde vi jo kanskje unngått en del av de tingene som vi står i dag. Dette store spørsmål, men viktig. Men nå får vi få opp Guro fra Zero, og så kan også noen komme. Det som du egentlig snakker om, Hannestad, jo det at på en måte man tillater at man bare forsøpler. Du sier at man skal være like streng som i Singapore. Det skal bli spennende å se hva som da skjer med havbruksnæringen, hvis de skal få de bøtene som du er inne på. Men mye skjer her på 5 år. Men da vil jeg spørre deg, Guro, hva tenker du om det Jonas Støre sa nå? Er det noe du kan gripe fatt i her og kanskje jobbe med de neste månedene? Få noe vedtak? Altså, jeg synes det kjempeinspirerende at han med på et spor knyttet til en sånn type bransjeavtale, og særlig siden næringen selv også har sagt at det et spor man ønsker seg. Så det å gå videre der og se, kan vi få til det? Og jeg tror samtidig at det veldig viktig at politikerne veldig tydelige på at dersom det ikke skjer noe fra næringens side som vi mener godt nok, så kommer vi til å gjøre noe. For det tror jeg en viktig drivkraft i en næring, at det ligger en pisk bak. Sånn vi liksom, og vi funker litt sånn. Og så tror jeg at man kan bli litt sånn, åh, det så masse ting, og det U-landet, og her veksten kommer i Kina, og hva skal vi gjøre for noe, lille Norge, og hvor blir vi liksom i alt dette her vi da? Og da tror jeg det lurt å tenke seg, hva det Norge bidrar med? Hvor det vi kan gjøre en forskjell? Og vi har gjort en forskjell på elbil, ikke sant? Egentlig litt ut av det blå. Vi ingen bilprodusent, og vi ikke noe svært land, og vi kjøper ikke masse biler, allikevel så har vi klart det. Ikke sant? Og hva skal være det innenfor plast? Og der tror jeg nettopp det der å skape lønnsomheten på de nye produktene som vi trenger å ta i bruk, og skape utvikling innenfor det, et sted hvor vi kan skape en forskjell for oss og resten av verden. Så det der jeg tenker at vi må liksom putte innsatsen inn. Da. Vi kan ikke tro at Norge skal redde liksom hele verdens problem med plast, men vi kan skape noen løsninger som får ned utslippene og forsøplinga. Vil du kommentere på noe av dette? Det jeg helt enig i. Altså, jeg tror for det første at Norge kan ikke redde hele verden, men vår felle at vi noen gang gjør oss større enn vi Det ikke særlig sympatisk. Men noen gang gjør vi oss veldig mye mindre enn vi også. Og vi kan gjøre en god del. Vi tross alt, vi har det jeg alltid vil kalle en økonomisk og politisk overskuddsnasjon. Vi har muligheter til å gjøre en del. Og det mener vi må gjøre i det internasjonale samarbeidet. Vi til stede i fleste steder, vi har kompetente folk der, vi kan også ta med privat offentlig samarbeid. Men det som jo spennende, det du sier, Guro, på det å velge ut de områdene hvor Norge kan bli best, det jo kommersielt veldig spennende. Det gir jo muligheter for verdensprodukter, nye arbeidsplasser og et omdømme, apropos elbiler, som vi kan bruke også i andre sammenhenger. Så vi må jo, og for et så utrolig alvorlig tema som dette, også skape en type glød av hva det mulig å få til. Og jeg synes det var mye av det vi hørte i de innleggene fra næringslivet her, som jo viser innovasjonskraften som der. Og vi må i hvert fall aldri stille oss slik at vi innretter det politiske arbeidet slik at det bare bremser den innovasjonen. Bremser innovasjonen, stopper den, og da blir det antageligvis mindre fremskritt på det som målene for det bærekraftige. Og det blir mindre insentiver til å faktisk gjøre det. Så vi må spille tett på lag, men jeg ønsker meg at de politiske reguleringssignalene tydeligere, har klarere konsekvens, og har dette elementet av både pisk og gulrot i seg.
skulle kommentere kort, og så var det deg. Ja, fordi at her igjen så graver vi oss veldig kjapt ned I løsningene. Hvis vi kan klare oss å se noe budsjettene, så de politiske budsjettene på en ny måte, igjen systemene våre som vi har rundt oss, hvordan vi bruker bistandsmidlene, som vi I Norge veldig flinke til å gi, og hvordan vi bruker de kombinert med næringsutvikling og de strategiene vi har for næringsutvikling, og plast internasjonalt for å så hindre at plasten da kommer ut. Mange har vært ut på at okay, du må også stanse det som kommer ut I elvene. Hvordan kan vi klare å nå se budsjettene litt mer, for jeg føler at okay, vi har bistand, vi står her, og så har vi næring, men vi står litt her, og så holder vi på med våre ting, og så holder vi på med våre ting. Vi må nå løfte blikket helt opp når vi skal virkelig få til globale endringer. Det fint å løfte blikket, men du må ikke løfte blikket så mye at du plutselig svimmel og faller over. Fordi at på bistandsbudsjettet, kan jeg fortelle deg, så skal du gjøre ganske mange... Debatten som går nå hvor mye av bistandsbudsjettet skal du bruke på flyktninger? Løfte blikket, et enormt tema det også. Hvor mye av bistandsbudsjettet skal vi fortsette å bruke på regnskog? Stort tema, vi gir ikke det opp. Slik at jeg opplever I hvert fall fra sånn med regjeringsbakgrunn at man kan bli frustrert over at det silotenkning I det norske systemet. Gjør det samme som det bistand tenker. Vi I synk på matproduksjon og det vi mener I internasjonal fora hjemme, stor utfordring. Så det heter jo koherens på det fine språket, og det må vi hele tiden jobbe med. Det jeg helt enig I. Men heller ikke det må bli en sånn hindring fra å handle på de områdene hvor vi faktisk kan gjøre det. Da det noen, og du må også kommentere på dere sine utfordringer her. Ja, nei, altså jeg tenker vi har en fantastisk mulighet I Norge. Vi har egentlig alle forutsetninger, og vi et lite land. Vi en herlig pilotarena for resten av verden. Vi har sett det på elbiler. Jeg tenker også vi ser I prinsippet så ser det på en del avfallshåndtering. Nå det ikke sånn at systemen I Norge... Stortinget, jeg må være klokka 10 stortingsklager bare. Nå det ikke sånn at systemen I Norge nødvendigvis passer over I alle deler av verden, men vi kan utvikle en del løsninger som med fordel kan skaleres opp I andre deler av verden. Tidligere I september var jeg en uke I Thailand og jobber der I et prosjekt for sirkulær økonomi for et stort konsern, som ønsker å ta de stegene og hoppe opp fremtidsrettet, løsninger og ta et enormt miljøansvar I en sirkulær perspektiv. Og klart de inne, og vi har møte med Suez der nede for å etablere de partnerskapene og de industrielle løsningene som den verden trenger nå. Og det å kunne ta I bruk, eksportere teknologi, være med å utvikle de teknologiløsningene og få skalerbarheten, så kan vi egentlig fra Norge få enorme effekter. Mange land kjemper for å overleve. Har jeg rent vann I morgen? Vi ikke der. Så vi har altså tid til å utvikle løsningen som de kan så ta I bruk. Og så tror jeg også, vi må også utfordre oss selv, for vi blir litt statiske. Et eksempel som jeg ofte liker å bruke jo alle disse måtene vi fyller spylevæske på I Norge. Vi kjører til bensinstasjonen og fyller strøm, diesel eller bensin fra pumpe. Og så spylevæskekanen skal vi gå og kjøpe, tømme og kaste umiddelbart. Hvor dumt ikke det? Hvor elegant ville det ikke vært å kunne gått? Nå det 15 minusgrader ute. Bing! Det blandingsforholdet på det jeg fyller fra en pumpe på min bil. Man har sånne bensinstasjoner noen I Sverige som har disse løsningene, men vi har ikke det I Norge. Så det på en måte det en systemendring. Så tror ikke jeg nødvendigvis den største miljøeffekten ved å bli kvitt denne plastkanna eller ståposen av plast. Men det å slutte å transportere fortynnet spylevæske på vei. Men da får det sånne systemendring med store miljøeffekter. Og sånn tror jeg det kan finnes flere gode eksempler på. Da det litt spesielt ikke alle land som bruker spylevæske. Da. Men for å si det sånn, altså, flere eksempler finner vi, og da kan vi se litt og være litt kritiske til hvordan vi drifter systemene I Norge også. Vi må snart avslutte her. Du skal kommentere, men det blir kort altså. Det blir veldig kort, men jeg må bare si vi må aldri redde for å heve blikket høyt nok når vi drømmer. For det jo det vi gjør. Vi må drømme først, og så skal vi finne løsningene. Så det kan ikke vi la oss stanse av. Det var det deg. Hva tenker du om det som Jonas Gahr Støre sa her nå med tanke på at man skal nå et mål I 2050? Det skal man være kommet langt. Synes du man på vei? Ja, jeg synes det har blitt veldig mye spennende sagt, også, for eksempel fra Zero også, om at vi må ha tiltak som monner prisen, økonomisk incitamentet, det sa også Støre. Men jeg tenker det litt kjedelig at man tenker tiltak når det havnet I sjøen. Jeg skulle helst, som du sier, løfte blikk, se på systemet, trekke tilbake. Det kommer ikke I sjøen før det har oppstått. Og tenke kildereduksjon og bli spenstig på det, innovativ, det synes jeg. Og det, du kom med noen gode eksempler her nå. Så det,
Klokka ganske mye, men jeg foreslår at diskusjonen nå bare de som vil kan bare bli her en stund. Vi har lokal en stund til. Snakk med hverandre, knytt kontakt. For all del, snakk med Marius og Co. og Guro når det gjelder forum for... For der har jeg en liten praktisk opplysning. Dere som skal være med på forum for fossilfri plast, som nå starter rett etter dette møtet. Vi skal gå over til Høyres hus, Stortingsgata 20. Og så må dere kjappe på, for vi har masse morsomt vi der skal også ta med oss, sånn at vi får, kommer igjennom hele programmet. Der. Neste klimafokus er 1. november. Takk for at dere kom, og så snakkes vi.